og fra våre forfedre og så videre, og det er de tradisjonene som gjør arvet og produserer, det er de som bestemmer, skal bestemme, ikke sant, hvem er med og hvem er utenfor. Og jeg som en innvandrer selv, og kulturell bastard på mange måter, er litt sensibel her, er sensitiv til akkurat den typen polarisering. Og dermed mener jeg veldig sterk at jeg oppfatter noen av posisjoner og meninger som er uttrykt av av Fremskrittspartiet som ligner på den nazistiske stammen. Mentaliteten heimat er det viktigste, ikke sant? Og etterpå så begynner vi å tenke. Og det samme gjelder den la oss si, totalitære mentaliteten, eller kommunistiske mentaliteten, som er litt omvendt, fordi der er alle dyr like. Men egentlig så er det veldig mye skjult rasisme og nasjonalisme der også. Christian Tybring-Gjedde, det var du som stortingsmann for FRP som dro i gang debatten om hva som er norsk kultur. Hva sier du til Witoszeks påstand om at du forherliger det norske og dermed kopierer deler av den nazistiske stammementaliteten? Ja, jeg er delvis sjokkert over påstanden, og jeg trodde faktisk at vi hadde lagt den type retorikk og diskusjoner bak oss. Fremskrittspartiet ble møtt med den type argumenter på 90-tallet og tidlig 90-tallet. Siden så har ikke det vært oppe. Så dette er egentlig første gangen jeg hører dette igjen. Jeg tviler på, altså jeg kan lese en setning fra denne kronikken. Her står det: hvis alt er så fint i kongeriket Norge, hvorfor har vi kulturelle konflikter og breiviker? Og hvorfor har FRP så stor oppslutning om sitt program? For det første, jeg tviler på at min motdebattant Nina Witoszek har lest Fremskrittspartiets program. Der står det om frihet på hver eneste side. Mindre stat, mindre offentlig sektor, mer frihet. Jeg har skrevet selv i hvert fall 10-15 kronikker i alle ledende aviser i dette land om at det er frihetsverdiene som er det aller viktigste. Og da snakker vi om likeverd og likestilling og ytringsfrihet, bevegelsesfrihet, religiøs frihet. Dette er jo det som er sagt hele tiden. Og så har jeg nevnt at når innvandring til Norge skjer så raskt som den gjør nå, med snart 50 000 mennesker per år, så er det en del av den kulturelle arven som vi har fått, som er under press. Det har alle vært enige om. Men når jeg sier dette, og du sier det, så sier du at da er det, har det nazistiske trekk, for de var også opptatt av det tyske og det nasjonale. Dette synes jeg er å trekke alt for mye konsekvenser. Jeg tror at det som kanskje vi snakker om er assosiasjoner, ikke sant, som man har på tross av deres program. Jeg har stor respekt for ordet frihet, som dere propagerer i Fremskrittspartiets frihetsprogram. Men med hele den respekten for ordet frihet, så ser jeg fremdeles, la oss si, en ganske dikotomiserende, ganske polariserende, her er oss og her er dere, i debatten med vår kulturminister på TV. Du sa selv at egentlig det er det norske, ikke sant? Det er det som vi har arvet fra våre forfedre. Det er den tradisjonen som er hellig for oss, og det er det som vi skal forsvare. Har du ikke sagt det? Jo, visst er det, og det er derfor det heter kulturarv. Kulturarv, det er noe som arves fra generasjon til generasjon, og som jeg vil gi til mine barn, og mine barn vil gi til sine barn. Da trekker man det beste fra hver generasjon, og så ender man opp med en kultur som er fellesskap og tilhørighet. Men har du ikke trukket, har du ikke tenkt å trekke det beste av den nye innvandrerkulturen, som har også bidratt til den norske kulturen? Jeg mener, det er fint å være litt mer inkluderende. Ja, visst. Ja, men det har jeg også sagt. At jeg har jo skrytt av Hadia Tajik, og jeg har skrytt av innvandrere som kommer til Norge, jeg. Men jeg sier at det skjer for hurtig. Og hva er det som skjer? Nordmenn stemmer med bena. De flytter ut av deler av Norge, av Oslo, som innvandrere flytter til. Og derfor blir det segregering i stedet for integrering. Men jeg forstår godt at vi lett kommer i en innvandrerdebatt her, men la oss holde fast ved akkurat kulturbegrepet. For Witoszek, du skriver at Christian Tybring-Gjedde forsvarer det ekte norske som en arve, som er arvet fra generasjon til generasjon, men han glemmer at for 70 år siden viste mange ekte nordmenn nazistiske eller rasistiske sympatier. Hva vil du si med dette? Det var også det ekte norske. Det må vi innrømme selv, og ikke sant, det skriver jeg, det har jeg studert det hele. Men
Men det ekte norske var også, norske læreres protest mot nazifisering av norske skoler. Og det var en heroisk akt, ikke sant, som jeg assosierer med den beste av, eller ved den norske tradisjonen her. Og det er det som jeg tror vi må være litt mer raffinert i å lage disse forskjell, fordi alt som ligger under ordet norsk blir til slutt definerende begrep, og jeg mener det er litt viktig at vi nuanserer disse ting. Jeg sier at vi må dra av det beste fra hver generasjon, og det er klart at de nordmennene som var på galt side under krigen og ble nazister, det er jo altså tydeligvis ikke der vi skal trekke vår lærdom fra. På samme måte jeg regner med at du som polakk opprinnelig ikke trekker veldig mye lærdom av kommunistens tid i Polen, eller Radiszewski eller andre, men at det er andre polakker som er dine helter, og det er nettopp det som er hele poenget. Vi må trekke det beste fra hver generasjon, ikke det verste. Selvfølgelig er det mange ting i Norge som var ille. Du nevner også at likestillingen var dårlig i Norge for 100 år siden og 200 år siden. Ja, selvfølgelig var den det, men poenget var at vår kultur har klart å bringe likestillingen høyt opp og var rask med å få likestilling. Det er veldig positivt. Og da må vi være stolte av det. Absolutt. Og da kan vi ikke importere kulturer til Norge som mener det motsatte og si at dette er veldig fint. For det er ikke sånn at det går seg til. Integreringen går seg ikke til. Over hele verden hvor islam er den store religionen, så blir det verre. Det var mye bedre i Pakistan for 30-40 år siden. Det var langt mye bedre i mange andre muslimske land for 30-40 år siden. Og det er islamismen som vinner. Derfor må vi være tydelige på hva vi står for her. Frihetsverdier og norske kultur. Men la oss holde fast ved akkurat islamismen her. For Viktor Sjekk, du skriver da også at Tybring-Gjedde forherliger den fundamentalistiske glorifiseringen av islam for de rettroende. Nei, det har jeg aldri sagt. Jeg bare sier at, la oss si, hans tenkemåte, i hvert fall uttatt fra det som jeg har lest og hørt og sett, så ser jeg at det er den stammementaliteten igjen vi snakker om. Mm-hmm. Vi er tilbake til samme tema, at vi har, ikke sant, litt av en assosiasjon. Den kan være farlig, den assosiasjonen, jeg skjønner at den skaper debatten, men der, den er der uansett, og jeg mener at jeg som en utenforstående falsk norsk kvinne, eller nordmann. Jeg er mer musikalsk her enn Christian Hede er. Jeg vet ikke hvor musikalsk du er. Jeg har selv spilt piano en gang. Men jeg kan bare betrygge Nina Yttersek at hverken jeg eller Fremskrittspartiet er farlige. Og vi kommer til og jeg er en frihetsfundamentalist. Det er derfor. Først skal det handle om kritikk av norsk barneteater. Egners Folk og røvere i Kardemomme by forherliger kvinnen på kjøkkenet. Den forherliger tafatte opprørere og gamle gubber som ikke kan gjøre husarbeid. Verdiene er skremmende lik høyre ekstrem retorikk, er beskjeden fra en svensk teaterregissør som for tiden gjester Nationalteatret. Sofia Jupiter, hjertelig velkommen til Dagsnytt 18. Tusen takk. Det er du som er kvinnen bak dagens kronikk i Aftenposten, der du også skriver: «Kjære Norge, er det ikke på tide å ta skrittet inn i 2000-tallet og begrave Egner for godt?» Du, hvordan tør du? Ja, altså jeg måste säga att jag hade förväntat mig reaktioner givetvis på det här. Men att jag hade förväntat mig de här vilda, vilda reaktionerna, det hade jag ju inte gjort alltså. Du har det inom Twitter och Facebook, känner jag idag? Nej, jag har blivit förtalt om Twitter och Facebook, det räcker gott. Men vad är det? Den och våra värderingar till våra barn. Och då menar du att Folk och övriga Kardemommeby är fel? Ja, alltså det jag pratar om är den föreställning som Nationalteatern har lagt. Det är det jag snackar om. Och där tycker jag inte att det är en bra bild som vi tecknar och bra värderingar vi förmedlar till våra barn i den föreställningen. Där. Och,
Och den är daterad och den är skriven där den är skriven och allt sånt. Jag vet allt sånt. Men, och det är många som har sagt till mig idag och innan att vi vet det här. Vi vet den här kvinnobilden. Kan man inte le åt den och så vidare. Men jag menar att barn gör ju inte det. Barn sitter där i salen och tar in och ser allt och får i sig där. Och det, ja, det tycker jag att vi ska diskutera. Men samtidigt så säger du ju i kronikken din att för norrmän så är folk och övriga Kardemommeby ett ritual som Lucia eller att ta med barnen i kyrkan julaften eller sånt. Kan vi inte få lov att bara behålla de ritualerna våra då? Man får behålla sina ritualer, man får älska egna. Jag vill bara, det som slog mig också var hur oreflekterat det är. Kunstene er faktisk ikke nye. De ble fremsatt på 70-tallet, særlig kjønnsaspekter, men også det politiske, men den gang med omvendt fortegn. Sånn at det er ikke i og for seg en ny debatt som trekkes opp, og myten om at Egner... Morsomt likevel. Absolutt morsomt, og det er på sin plass, og det skal ønskes velkommen, og Sofia Jupiter fortjener all mulig takk for at hun gjør det. Men når det er sagt, så er det to store feil som jeg synes hennes artikkel lider under, og den ene er selvfølgelig at hun skyter med kanon. Altså, det er, men hun skyter ikke en spurv? Nei, absolutt ikke. Hun skyter en stor og ganske vesentlig ørn, og hun gjør det på helt feil mål. Altså, det hvis, for det første er det tvilsomt å drive den typen politisk lesning av et verk for barn. Hvis man skal gjøre det, så har hun jo lest med helt feil briller. Hovedbudskapet her er jo om noe, at en sterk og omsorgsfull stat kan ta seg av å sosialisere med mild tvang, eller mild sosialt press, de som faller utenfor. Altså, dette er så langt før. Det som dere nå virket som om dere var skjønt enige om, nemlig at litteratur for barn skal formidle et sett verdier som er sånn at vi liker det, altså at barnelitteratur og barnekunst skal være en del av oppdragelsen, så å si. Det er det jeg kaller Margrethe Munthe på Vrangen. Jeg skal forklare deg om Margrethe Munthe etterpå, men lytterne vet det. Det er altså at man sier at det er ikke kunst per se, det er en slags utvidet oppdragelse i dette. Der vi før sa, ikke ta deg lua når du går inn i stua, så skal vi nå si, husk å være opprørsk, og mor skal ikke stå på kjøkkenet. Ligger det da en nedvurdering, mener du, av barnekulturen i de synspunktene? Det ligger et syn på barnelitteraturen som er hva vi kan kalle pre-Astrid Lindgren og Torbjørn Egner. Den gang barnelitteraturen vokste til å bli selvstendig kunst. Forrige gang jeg satt her i dette studiet og diskuterte litteratur, så handlet det om at moderne norsk barnelitteratur var for liberal når det gjaldt sex, og var i og for seg akkurat den samme typen før 1950. Försöker att, jag inte tycker att det här är bra. Alltså jag menar inte att man på något sätt ska, som du har sagt, propagandisera barnkulturen överhuvudtaget. Jag menar bara att det finns en just det att man idealiserar vissa värden. I det, jag tycker inte att det ligger något fel i att en barnkultur kan vara god, den kan vara rå, den kan vara vild och den kan ändå ha en underton av vissa värden som vi alla människor på något sätt delar. Den som, en av dem som har meldt sig på i debatten idag var kulturministern. Det var relativt sent i eftermiddag. Jag såg att du skrev att Egner är inte farlig för barn. Och så ringte vi då. Här är du välkommen, Tadja Hajik. Vad syns du då? Du, för det första som jag säger att jag syns det är en bra ting om man kan diskutera kvalitet och barnekultur. Fordi også unger selvfølgelig har krav på å bli tatt like seriøst når de skal se et teaterstykke eller lese en bok, som det voksne mennesker blir. Men problemet med det
høre om Pippi Langstrømpe. Hun er jo både analfabet og lystløgner, og de burde jo heller ikke, altså hva mummitrollene holder på med i den skogen, det kan vi jo bare lure på. Så den tilnærmingen tror jeg rett og slett ikke er spesielt konstruktivt. Altså, unger forstår hva som er fantasi og hva som er virkelighet, og man pleier jo også å snakke med unger om hva de har sett på teater og hva de har lest. Så jeg tror ikke man skal undervurdere de som forbrukere av kunst og kultur. Og unger klarer jo å skille mellom fantasi og virkelighet veldig godt. Det gjør de, og vi ser jo også at de moralsk korrekte eller politisk korrekte historiene engasjerer jo ikke unger så mye. De blir heller mer engasjerte av å lese om prompepulver og fising, sånn som de kan i Dr. Proctor-bøkene til Jo Nesbø. Hanne Tømta, jeg må bare si til deg også. Vil du ha en kort replikk først? Ja, det skal du få lov til. Det er precis det som jeg mener ikke finnes her. Jeg mener jo at precis den der at prompe i kirken og liksom spise is til middag, det er precis den der politiske slabbedaskene til å gjøre husarbeid og støvsuge og rydde etter seg. Og ja, hun tvinger mannfolka inn på kjøkkenet. Og den innspillet fikk jeg i dag. Det har jeg ikke sett før. Det skal jeg ta til meg og se. Jaha, og så skal jeg fundere på hvilket sett hun er feminist. Da, Hanne Tømta, du er jo ansvarlig for denne oppsetningen på Nationaltheatret. Gikk du litt i forsvar da du så kronikken til Jupiter? Nei, altså jeg ble jo spurt om jeg hadde noe imot at hun som regissør på Nationaltheatret mente noe sterkt om det som går på Nationaltheatret. Og nå har vi jo premiere på et stykke om Bulgakov og Stalin som på ett nivå behandler sensur. Da. Så jeg vil jo si at det vil jo virkelig være å sette seg selv i en merkelig posisjon og ikke fremelske ytringer om det som vi har så kjær. Og samtidig så er jeg jo særdeles enig med kulturministeren i at jeg tror ikke at jeg skal. Jeg er glad for at vi diskuterer. Jeg er enig i at vi kanskje må være enige om hva vi diskuterer. Her diskuterer vi alt. For da jeg leste kronikken, så tenkte jeg at det går an å lese den også som en kritikk av den oppsetningen, at den rett og slett er glansbildet preget litt, fri for dybder. Tenkte du i de baner? Nei, altså, såpass. Dit hen tolket ikke jeg den når jeg fikk lese kronikken. Og vi vet jo alle, og kanskje Anders Hege spesielt, som har skrevet biografien om Egner, at det foreligger jo en form for beskyttelse av Egners originale univers. Og det er jo noe som Nationaltheatret, som jo hadde urpremieren på denne forestillingen i sin tid, hele tiden forholder seg til. Jeg er stolt over forestillingen i den grad den har evnet å friske det musikalske grepet opp, det visuelle grepet opp, men da har jeg sett noen av de andre da, på forhånd. For det første, det hadde du ikke. Det var Reykjavik som hadde. Som du på en måte fyller med et sett verdier. De ser på kunst kanskje mer avansert enn voksne, fordi de vet så godt å skille mellom lek og alvor, det som finnes og det som ikke finnes. Altså, det er ikke sånn at du kommer ut av Reisen til julestjernen og er blitt monarkist, ikke sant? Eller at du leser Lord of the Rings og tror at det finnes tusser og troll. Nei, det er ikke sånn. Det er sånn at man bruker kunsten for å se forskjeller fra sitt eget liv. Sånn sett fungerer klassikere, altså den litterære kanonen, nettopp veldig bra, fordi da har du et fast punkt som du leser Prompemelk for Afrika eller Dr. Protektor i forhold til.
Og det er nesten det som er det stilige med å drive med kunst. Altså, jeg er litt forbaust over at du ikke ser det. Men en ting til bare, jeg skal gjøre det veldig kort. Jeg skjønner at du har stukket hånden inn i et vepsebol, fordi, og jeg er veldig full av sympati med deg, for du har liksom kommet borti et nasjonalikon uten riktig å vite det. Så jeg har tatt med boka mi, så du kan lese den, og så ser du liksom hvor svær han er i Norge. Det skal jeg gjøre, takk. Men kulturminister Hadia Tajik, er det sånn at vi i Norge er litt for hårsåre når det kommer utlendinger og kritiserer våre ikoner? Altså, mye mer enn det vi gjør i dag. Og det får vi jo også sjansen til, for det stykket som du setter opp på Nationaltheatret nå, Det flygende barnet, ja. Går det an å si at liksom, det er en stor avstand fra Kardemommeby til? Ja, veldig stor avstand. Si litt om hva dine ideer med det er. Ja, altså det er jo återigen det der med barnet, altså der, for det er jo altså bare for tydelighetens skull verkligen inte en barnforestilling, utan i allra högsta grad en vuxenforestilling. Men det handlar ju om ett barn, det handlar om barnet i centrum, och det handlar om de vuxna människor som inte är till stede i sina egna liv, som rusar fram över det racet vi håller på med alla till lite till mans, både i mikroperspektivet, i familjen, i hemmet, men också samhället i stort med forskning och teknik som fyker framöver och kanske inte riktigt lyckas ta hänsyn till de minsta beståndsdelarna av ett samhälle, utrotningshotade djur eller små barn eller så. Och det var ditt projekt då, du skrev att vi ska göra det. Så har det vært hevdet at det trenger bort moderne norsk dramatikk. Det er jo en interessant debatt, altså. Men vi kan ikke liksom si, nå er vi ferdig med klassikerne, nå er det samtiden som gjelder. Jeg tror det er der mye av uenigheten vår går, altså. Om den er så stor, men jeg må spørre teatersjefen, er det sånn at Egner trenger bort annen samtidsdramatikk for barn? Har du valgt bort noen? Nei, jeg opplever ikke akkurat i dette tilfellet at det er sånn der, men du kan jo si at Nationaltheatrets hovedscene, som gjør disse store, klassiske barneforestillingene primært sett, som selvfølgelig, og det trenger vi ikke å jukse på, treffer et bredt publikum, er jo da sånn sett et sikrere kort enn å utfordre med noe nytt. Mm. Men det er jo som vi sier når vi har Ibsenfestival, om Ibsen da fortrenger de norske samtidsdramatikerne, alt er jo et valg i en stor repertoarvifte, og jeg tror ikke det er enten eller, men Nationaltheatret kunne gjerne Tusen takk for at dere kom. Anders Heger, biograf, Sofia Jupiter, regissør, Hanne Tømta, teatersjef, og Hadia Tajik, som er kulturminister. Jeg har bare lyst til å si gratulerer, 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 gratulerer. Ja, Tobias Santelmann. Hvordan kjennes det? Jeg skal være litt ordentlig. Den norske filmen Kon-Tiki er Oscar-nominert. Det ble klart for noen få timer siden. Og filmen er nominert i kategorien beste utenlandske film og konkurrerer mot filmer som blant andre Amour, War Witch og A Royal Affair. Og Norge jubler, det gjør vel du også da, Tobias? Jo, må jo det. Ja, det er klart du må det. Selvfølgelig må vi det. Du har sagt i en eller annen nettavis at du savner de andre gutta i dag. Det har vært deilig å ha hatt noen å klemme på. Ja, vi ble jo fryktelig glad i hverandre på den flotta, sånn at når sånne dager som det her dukker opp, så vil vi veldig gjerne være sammen og ha gruppeklem og kysse og kose så mye vi bare kan. Og det må dere vente med til utdelingen da? Ja, jeg har fått møtt et par av de, og det var hyggelig, men vi får vente til kanskje utdelingen, ja. Dere er travle mennesker, for vi...
spiller nå som Knut Haugland, det kan bli en Oscar. Nei, ikke på den måten, nei, men man deltar jo, altså, man tar det skritt for skritt. Mm. Først så var det store mål om å bli Norges kandidat, og så etter hvert shortlista, og så var det dette her som selvfølgelig er fantastisk moro, men man tar det liksom skritt for skritt, så det, ja, målet igjen, det har vært der langt borte, men dette føles litt som målet, på en måte. Ja. Så det tror en av regissørene også har vært ute og sagt at det føles som en seier i dag, dette her. Det er jo det historiske. Så det her skal vi få lov å være veldig fornøyde. Dette skal dere få lov å nyte, og nå skal du få snakke med en av dem som du ikke har fått klemme på i dag, Espen Sandberg. Er det sant? Ja. Hallo! Hei! Espen Sandberg! Hei, gratulerer! Gratulerer! Det er utrolig gøy. Bare lat som jeg ikke er her, dere. Åja, skal jeg og Espen ha en samtale her? Er det sånn det skal være? Dere kan gjøre hva dere vil. Espen, jeg må spørre, gratulerer så masse, har du fått tatt? Joachim og jeg har sett, jeg vet ikke hvor mange Oscarshow, ja. Men dette er i hvert fall noe vi har drømt om siden vi var barn, så å bli del av denne historien er fantastisk. Vet du hva, altså, du har ikke opplevd dette, du har ikke opplevd å være til stede før, men vi skal snakke med Petter Næss, som kanskje har noen tips å gi dere. Petter Næss, hei. Sist en norsk film var nominert til Oscar, så var det Elling som du har regissert. Det stemmer. Det var, på en skala fra 0 til 10, hvor gøy var det å dra til Hollywood da? Det var jo helt fantastisk. Det var jo første gang jeg var i USA i det hele tatt. Jeg fikk ikke oppleve det der borte. Jeg hadde generalprøve på et stykke på teater den dagen, og fikk vite det sånn i pausen eller i kantinen, og da snudde jo verden seg litt opp ned en periode, men det var jo helt fantastisk. Det er litt rann uvirkelig. Men jeg ringte akkurat til Espen litt tidligere, hei igjen Espen, og gratulerte ham med seieren og sa at nå, det er hyggelig at nå kan dere ta over. Nå har jeg snakket om hvordan det er å være Oscar-nominert i 11 år, så nå kan dere holde på noen år. Men du, Petter, kan du gi dem noe? Altså for at Tobias sier dem at han har heller ikke vært i USA. Nei. Så han trygg oppbacking hele veien, men det er bare å ha det gøy, altså, bare være mennesker, og det blir masse oppmerksomhet og masse muligheter, og det er bare helt sinnssykt bra, så gratulerer til dere alle sammen. Ja, for det vil være helt latterlig dumt av dem å ikke dra dit, ikke sant? Ja, det er jo helt idiotisk, og det er på en måte man må bare hive seg ut til, så bare være med på den festen, og så kan man vurdere hvor smart man skal være, og hvem man skal snakke med og sånt, men det er jo masse gode råd og masse dårlige råd, men dere er jo en gjeng gode gutter og gode venner som er sammen, så dere har hverandre å stole på. Skal vi være litt sånn at vi vurderer mulighetene for en Oscar her, Petter Næss? Hvordan vil du... Jeg vil si akkurat det samme som Tobias nevnte, at noen har sagt at det er jo en fantastisk seier å bli nominert, for det er et stor forskjell på, de var shortlistet blant de 9, men det er veldig stor forskjell på å bli nominert og ikke bli nominert, selv om han er blant de 9. Og nå har du jo en Golden Globe nominasjon også, så dette her er jo full strike, er det det heter i bowling? Jeg er usikker, men det er jo fantastisk. Det er veldig, veldig gøy, og det gir oppmerksomhet mot at man kan... Hvem skal takke? Hva skal dere si? Nei, det er ikke på den måten du sier nå. Jeg gleder meg selvfølgelig til en fantastisk filmfest. Det er den største filmfesten for oss i løpet av året. Og nå begynner Golden Globe, som
som også en stor filmfest, og det at vår film nå blir eksponert for millioner av mennesker over hele verden, på denne måten er helt fantastisk, og det er veldig gøy for alle som har jobbet på filmen også. Med Tobias og de andre team og alle som har vært med å lage filmen. Så det er vi veldig, veldig glad for. Tobias sier at dere ble så kjempegode venner underveis. Er det, var liksom alle som en stor familie? For det er sånn som ofte er litt sånn ljug. Du spør meg noe, ja. Liksom? Nei, det er helt sant, altså. Jeg tror det er honnør til regissørene og kasteren som har plukket ut en gjeng med 6 skuespillere som har, liksom, er på, mannlige skuespillere på 30 år, som samles og skal jobbe et sted hvor de er uten vind, altså det er jo kanonvarmt på Malta, litt sånn på diett, uten at det på en måte går en kule varmt en eneste gang. Det er ikke en kommentar, det er kun liksom, kjærleik i det rommet som vi jobber på, og si tusen takk til Petter Næss, Tobias Santemann og Espen Sandberg. Etter 2 snøskred i Hemsedal i jula, der 2 personer omkom, uttalte Hemsedal Skisenter at de ikke har ansvar for skiløpere som beveger seg på utsiden av preparerte løyper. Og det har fått deg til å kalle skisenterne for dobbeltmoralske. Skikjører Anders Lundell, hvorfor det? Det som jeg reagerte på var at sjefen i Hemsedal Skisenter uttalte at han ble trist av å se folk kjøre utenfor løypene. Det var på en måte litt dråpen som fikk begeret til å renne over for meg, for der synes jeg at han på en måte tråkker over en grense for hvordan han skal omtale sine kunder. Og jeg synes at det er helt åpenbart at Hemsedal Skisenter er opptatt av å tiltrekke seg løssnøkjørere. De greie å holde tunga litt rett i munnen og tenke at ja, her skjer det ulykker, her er det folk som tar for høy risiko under for farlige forhold, men samtidig så er det sånn at det finnes for eksempel i Hemsedal store områder hvor du kan kjøre offpist, hvor du kan kjøre løssnø, hvor det ikke er skredfare. Fordi at skredfare inntreffer når det er bratt nok. Ja, nettopp. Ja. Men kanskje det er vel noe med at det skal være litt bratt for at det skal være skikkelig gøy også? Altså, det er faktisk sånn i Hemsedal for eksempel, at du har store områder som er kjempemorsomme å kjøre i rundt anlegget, som er skog og som er snaufjell, som blir oppkjørt etter hvert eneste snøfall. Altså det er hundrevis og tusenvis av folk hvert eneste år. Barn, folk i alle aldre som kjører utenfor løypene. Og da må vi kunne greie å snakke om snøskredproblematikk uten å på en måte ta fullstendig avstand fra det å kjøre utenfor løypene. For det er ikke sånn at det går et sånt usynlig sikkerhetsgjære hvor hvis du kjører i løypene så skader du deg aldri, og hvis du kjører utenfor så er du liksom villmann. Ja. Sånn og det er jo det inntrykket man kan få. Ja. Andreas Rødheim, du er daglig leder i Alpinanleggenes Landsforening. Det er jo et poeng dette her. Folk vil kjøre i løssnø og vil gjøre det trygt. Jo, men internasjonal praksis og praksis i Norge, og Høyesterett har uttalt det, at all skikjøring på utsiden av det ordinære tilbudet, altså de ordinære nedfartene, skjer på skiløperens ansvar alene. Men det reklameres jo for det. Jeg var senest inn i dag, ja, og så kjempelekkere bilder. Det har du helt rett i. Det er noen dimensjoner. Jeg tror ikke det brukes så veldig mye penger på det, fordi at alpinanleggene er nok litt tilbakeholdende, fordi at det som er problemet, det er at siden de ikke inngår i produktet eller tjenestetilbudet, så er man litt redd for at hvis man overdriver dette med markedsføringen, så vil publikum kunne tro at man har et ansvar for denne offpistkjøringen. Ja, det vil man jo virkelig tro. Ja, og derfor har vi sagt at hvis du skal gå ut og orientere eller informere om offpistmulighetene, så må du også i tillegg til det tilknytte noen betraktninger om at all skikjøring skjer på eget ansvar. Disse
områdene er ikke kontrollert, patrullert, sikkerhet. Du må regne med altså, de farer og feller som er i skog og mark og så videre. Slik at vi benytter anledningen til å informere om at det å begi seg på utsiden, det inneholder en helt annen dimensjon. Men det er omtrent som når jeg blir bedt om å lese personverninstruksjonene, og har du lest dette? Ja, kryss, jeg har ikke lest det. Altså, det blir jo litt lettvint. Du, det skjønner jeg, men det er helt umulig å ta ansvar altså for skianleggene, for, la meg si, sikkerhetsnivået, utenfor de ordinære. Du skal huske på at... Det er vel Lundell helt enig i at det er jo ikke, de skal ikke ha ansvar for alt som skjer utenfor anlegget, det er jo ikke det, men ditt poeng er vel nettopp at når man markedsfører det som et så attraktivt løsende område, så ligger det noen føringer der. Og det som jeg ikke helt forstår, da, eller det som jeg synes at skisentrene, de har på en måte... De har kommet seg, liksom, de har kjørt seg liksom fast, de har fått et sånt mantra på at det utenfor løypene er ditt eget ansvar. Og så lenge vi bare sier det alltid, så er det greit. Mm. Men det jeg ikke helt forstår er at altså, hvis du hadde sett på statistikken over skader for eksempel, så er jeg helt overbevist om at det flertallet av skader i for eksempel meg for å ha skadet meg. Og det som jeg ønsker at skisenteren i Norge skal tenke på, er å se til for eksempel sånn som de gjør det i mange nordamerikanske skisenter. Der definerer de et ganske stort område rundt sine egne bakker som en del av skisenteret. Noe som de kaller for inbound område. Mm-hmm. Og det er patrullert område, og de sprenger skred, og de definerer dette området som en del av sitt produkt. Kunne man gjort det i Norge? Litt tilbake til dette her med markedsføring. Etter min oppfatning så informerer vi om Off-Piste. Vi markedsfører det ikke, vi er veldig forsiktige. Men det har blitt medialt veldig stort. Mm. Hvis du leser Dagens Næringsliv i dag, uten å reklamere fra avisen, så er det 15 sider med Off-Piste. Og griselekkere bilder. Ja. Og det er altså ikke noe forbehold om at det er farlig og så videre. Så vi er i et litt dilemma. Vi ønsker på en måte å informere, og det er ikke noe hemmelighet at det er Off-Piste-forhold i Oppdal, i Hemsedal, på Stranda. Så vi mener at det er ikke noe bevart hemmelighet. Nei. I forbindelse med at man sier muligheter for Off-Piste. Så synes vi det er fint å komme med den informasjonen som gjelder for skikkelig. Men dette forslaget om å kanskje gjøre områden, ha muligheter for at det kan sprenge skred kontrollert, at man har vektere som går, at man vet... Vet at pinnanleggene er kommersielle, og de gjør jo selvfølgelig det som lønner seg og tjener penger på. Og det er flere alternativer. Vi har den østerriske modellen, hvor du merker en led, skal ikke gå et halv på det. Men man skal huske på det at da tar du deg et ansvar for et eller annet. Og det å påstå å ta seg det ansvaret i forbindelse med sprenging av skred, eller sånn som man gjør i Østerrike, man tar ansvar for at det er, hva heter det, skredfritt i en smal rende på 10 meter. Da må kostnadene vurderes i forhold til inntektspotensialet og til attraksjonsverdien. Men da har jo Lundell helt rett i at det er kynisme fra skisenterne da. Altså, vi er ikke noen sånn ideell organisasjon som har glede opp i skjørerne. Vi har et sikkert, kontrollert tilbud til skikjørerne som vi tar oss betalt for. Det blir jo litt sånn som om på en måte de som eier stupetårnet i Frognerparken hadde bare satt opp en sånn strek over 10 meteren, bare et lite sånn en tråd over den siste trappen opp til 10 meteren, og så sagt at hvis du hopper herfra, så gjør du det på eget ansvar. Altså hvis folk hopper derfra og skader seg, så er det på en måte, altså det er skisentrene. Jeg har betalt 5000 kroner for sesongkort i Hemsedal skisenter. Så det er liksom sånn, altså det er en million butikk dette her. Så det er jo ikke sånn at de har nok penger til å også si at vi kan passe på deg litt også utenfor bakken. Men det sier ikke, så en konklusjon her og nå er at folk må passe på seg selv og lese sikkerhetsinstrukten godt, det må du love meg at du gjør. Ja. Ja. Tusen takk for at dere kom, Anders Lundell og Andreas Røven. Du har nå hørt et utvalg av sakene fra Dagsnytt 18 denne uka. Programledere var Arne Gosvold og Sverre Tom Radøy. Dagsnytt 18 sendes ukedager klokken 18 på P2 og NRK 2. Reprisene hører du i Alltid Nyheter klokken 21.03. Hør Dagsnytt 18 når du vil, på nettradio eller som podcast. nrk.no/dagsnytt18.
slapp henne av i nærleiken av svigerforeldre henne sitt hus. Der skal kvinna ha fortalt om hendinga til sine to svigersøstre, opplyser politiet. Seks menn er pågripne for ugjerninga, medan politiet jakter på den siste mistenkte. Den nye gjengvoldtekta skjer samstundes som India opplever masse protester over hvordan kvinner ble behandlet i landet, som følge av at en annen kvinne ble voldteket og kritisk skadd av seks menn på en buss i New Delhi i midten av desember. Denne kvinna døde av skadene senere. Reporter var Katrine Nybø. To menn er funnet etter at de stakk av etter å ha kjørt inn i en fjellvegg på gamle E18 ved Holmestrand i går kveld. Politiet fant en av de to klokka 1:30 i natt og kjørte han til sykehuset i Vestfold, der han fikk behandling for mindre skader. Fem timer senere ble den andre mannen funnet inne i en brakkerigg like ved ulykkestaden. Mannen hadde skader i andletet og var beruset. Bilen ble kjørt flere kilometer etter ulykka, og ifølge politiet hadde bilen trolig svært høy fart. En mann er siktet for brannstifting etter en brann i en oppgang i Fyllingsdalen i Bergen i dag tidlig. Mannen ble funnet i en bod i kjelleren og kjørt med ambulanse til Haukeland sykehus, og politiet mener han stod bak brannen som startet i et målingsspann. Klokka var 6:30 cirka i dag, så fikk vi beskjed om melding om en mann som gikk i nærheten av adressen, eller senere begynte å brenne. Da vi hørte ned lyder som tyder på vandalisering av postkasser og så videre i en oppgang, så viste det seg etter kort at det var røyk i gangen. Og brannvesenet gikk ut i land politiet. I forbindelse med undersøkelser og i kjellerne så ble det funnet et malingsspann som hadde vært full fyr i, og det ble funnet en mann sovende i en bod i nær. Det er grunn til å tro at han kanskje kan ha noe med dette å gjøre, så han har vi satt i fengsel forvaring, men i praksis så ligger han nå på sykehus. Han er litt røykskadd. Han er teknisk sett siktet. Det sa operasjonsleder i Hordaland politidistrikt Gustav Landro. Utlendingsnemnda har i enkelte tilfeller lagt for mye vekt på innvandringsregulerende tilhøve når det gjelder asylbånd. Det sier statssekretær i Arbeiderpartiet Pål T. Lønnseth. I går demonstrerte folk over hele landet mot at asylbånda i Norge skal sendes ut av landet, og i Oslo helt blant andre tidligere AP-statsråd Åse Kleveland appell. Lønnseth sier at praksisen er omstridd, men nødsynt. Den politikken er også blant noen i Arbeiderpartiet, en omstridt politikk. Men jeg mener den er forhold på bekostning av barns tilknytning. Men vi har også sagt at i mange tilfeller så har UNEs praksis vært helt riktig. Det sa statssekretær i Justisdepartementet Pål T. Lønnseth. Mer om dette kan du høre i søndagsavisa i P2 etter nyhetene klokka 11. Israelsk politi fjernet i natt om lag 200 palestinere fra en protestleir på Vestbredda, der Israel har varslet en omstridd bosetting. Leiren ble satt opp fredag, og ved 2:30 tida i natt kom flere hundre politifolk med bulldozere og bar vekk alle aktivistene. En kjent palestinsk politiker var blant de arresterte, og ingen ble skadd ifølge israelsk politi. En egyptisk domstol gir den tidligere presidenten Hosni Mubarak lov til å anke livstidsdommen sin. Mubarak ble sammen med den daværende innenriksministeren dømt til livstid i fengsel i juni for drapet på 800 demonstranter i 2011. Mubarak ble med dette den første styrte arabiske lederen som har stått framfor en vanlig domstol, og han får nå lov til å prøve saken sin på nytt. Det var NRK Dagsnytt, i studio Susanne Myklebust. Helt gratis. Velkommen til Dr. Google, en av de mest populære legene noensinne. Anders er en av mange pasienter som googlet etter svar på hva som feilte han. I 2 år levde han med helt feil diagnose. Han hadde gått i Google-fella. Hva som skjedde får du vite straks her i Eko.
Vi har det veldig greit. Lunt og godt inne, fine klær, deilig mat, og på toppen en rykende varm kopp kakao. Sånn skal det være. Men har du tenkt på hvor mange slaver som må til for at du skal ha det så fint? Jeg tok testen og fikk et lite sjokk. 57 slaver verden over jobber for meg. Men hva slaveri I vår tid? Det noe jeg vil huskes for, så det dette. Ordene Abraham Lincolns «Jeg vil huskes for at slaveriet ble avskaffet I USA». Han sa det for 150 år siden. Det var en fantastisk seier for menneskerettighetene. Dette svært triste skjebner. Dette barn som har nære foreldre, onkler, andre som utnytter dem enten I forhold til salg av narkotika, prostitusjon eller annen type tvangsarbeid. Det like mange prostituerte som offer for menneskehandel I dag som det var før sexkjøpsloven kom. Grensekontrollen må være strengere for å verne barn mot kyniske menneskehandlere. 8 menn ble I dag dømt til fengsel for å ha mishandlet og tvinget 2 østeuropeiske jenter til å selge sex I Oslo. Dagbladet melder I dag at barn fra 14 år og oppover blir tvinget til rent slavearbeid etter å ha blitt smuglet. Det internasjonal mafia vi snakker om her, og de sprøyter altså stakkars jenter utover det tradisjonelle Vesteuropa. De kan bli sette til ulønnet husarbeid I private heimer, til hjelp I butikker, for eksempel på lager der de ikke synes, og de kan bli tvinget ut på gata for å selge narkotika, tigge og stjele. Det finnes flere eksempler på tiggere som utsatt for menneskehandel. Det sier Reaksjonene sterke etter at det I dag ble kjent at barn ble smuglet til Norge for å jobbe som slaver. Hva status? Hvor mange slaver snakker vi om på verdensbasis? Man antar at det på verdensbasis finnes 27 millioner slaver I henhold til samarbeidsorganisasjonen vår Free the Slaves, og det omtrent nesten like mange som det bor I Nepal, eller mer enn 5 ganger folketallet I Norge. Så det mange mennesker. Det helt enorme tall, 27 millioner mennesker. Hva gjør de menneskene? Hvem de? Som vi hørte litt innledningsvis, så jobber de I mange forskjellige bransjer. I Norge så det en god del som jobber med tvangsprostitusjon og I tvangstjenester. Man finner dem internasjonalt også I for eksempel I tekstilindustrien. Altså de som lager klærne for oss? Ja, de som lager klærne for oss. Og også en stor andel av kakao som brukes I sjokolade kommer for eksempel fra Elfenbenskysten, som blitt høstet inn av barneslaver. Så det sånne store plantasjer, det finnes fortsatt. Så der det slavekår. Ja, og så det også mange små plantasjer, som man ikke har helt oversikt over forholdene. Og man finner også noe lignende innen kaffeproduksjon, for eksempel. Sånn at forbrukeren også kan være mer bevisst. Da. Ja. Aller først da, Camilla Karstensen, hva definisjonen på en slave? En slave en som ikke får betalt for jobben han eller hun gjør, og vedkommende blir truet med vold, blir ofte holdt mot sin vilje og får friheten berøvet, og de kan heller ikke slutte jobben uten frykt for represalier og også frykt for eget liv. Og det antislaveriselskapet, vi en menneskerettighetsorganisasjon som jobber med informasjonsarbeid for å bevisstgjøre allmennheten om slaveri, og også for å bekjempe det. Og vi har fokus både I Norge og internasjonalt. Ja, dere har litt av en jobb. Jeg har hørt at det flere slaver I dag enn under hele slavetiden I hele Amerika. Det sant?
Det stemmer, og en annen ting er også at prisen på slaver har sunket kraftig sammenlignet med 1800-tallet. Så det sier også antallet slaver, det sier også noe om hvor mange sårbare mennesker det er der ute, for det er veldig mange fattige mennesker som ønsker seg bedre. Og det sies også at slaveri er på vei, er ganske tett opp på vei mot ulovlig våpenhandel som er på andreplassen, med narkotika på førsteplassen. Men det må være gråsoner her. Det å jobbe lange dager med dårlig lønn, det er jo ikke hyggelig. Men det er vel ikke slaveri? Altså, tenk på norske fabrikkarbeidere i sin tid. De hadde jo et veldig dårlig arbeidsforhold, dårlig lønn, lange dager. Det var ikke slaveri. Nei, det som er avgjørende, som man må se litt på for å avgjøre om det er slaveri, er hvorvidt den som arbeider har muligheten til å forlate jobben. Mm. Og dersom man ikke har muligheten til å forlate jobben, for eksempel fordi man er redd for represalier, eller fordi man sitter inn i en bunnløs gjeld, for det er mange slaveholdere da, som lurer arbeidstakere inn i en situasjon hvor de må underskrive kontrakter som setter dem i gjeld, og det er en gjeld som ikke er mulig å betale tilbake, og de truer da slaven selv og den som... Well, Hvor mange slaver jobber for deg? Det er neppe noen du kjenner. Hvis jeg heller spør hvor mange elektroniske duppedingser du har, eller hvor mange sko, skjorter og bluser, kjoler, skjørt og bukser, og om du har bil, båt, telefon, datamaskin, sykkel, sportsutstyr, drikker du kaffe, te, kakao, har du barn som leker med dukker, bamser, iPad, iPod, iPhone... Hvem tror du sørger for at livet ditt går rundt slik du mener at det bør gjøre? Du kan finne ut hvor mange slaver som jobber for deg hvis du går til nettstedet Footprint Slavery og tar testen. Professor Louis Masur fant ut at 60 slaver jobber for ham, slik at han kan leve sitt komfortable amerikanske liv. Hvor mange slaver trenger du for å få livet ditt til å føles komfortabelt? Ja, om du ønsker å ta denne testen, så legger vi en link til den testen fra Slavery Footprint på Det er mange bransjer rundt omkring i verden som benytter seg av slaver som vi ikke tenker på, og det sier oss noe om hvor viktig det er å ha en åpenhet i produksjonskjeden også. Og det hørtes veldig formelt ut, en åpenhet i produksjonskjeden. Ja, at man rett og slett har en oversikt over hvem det er som har lagd de forskjellige produktene. Mm. Camille Korsensen, nå, du lagde egentlig introen til neste gjest du nå, når du sa det. Fordi her sitter Per Nitter Bonnevik, daglig leder for Initiativ for etisk handel. Oppdager dere mye slaveri? Det er vel rett og slett at medlemmene våre kan oppdage det. Vi jobber mest som rådgiver og ressurssenter for våre medlemmer, men det er klart at... Ikke minst når det gjelder bemanningsselskap og den type tematikk, så kommer våre medlemmer i kontakt med det både ganske nær og ganske fjent. Jaha, hva mener du med det? Jeg mener at...
dumping i Norge er jo ikke nødvendigvis slaveri, men det er litt av samme mekanisme som oppstår. Og så dukker det opp saker i media også fra senest i vår. Tomatslaver i Sør-Italia, folk fra Nord-Afrika uten papir, kontrollert av mafien kanskje, som havner i en setting da, det som det ble sagt, der de ikke klarer å komme ut av den settingen. Mm. Mens de egentlig ble lokket med en jobb der de kan sende penger hjem, etc. De plukker tomater i Italia og er egentlig slaver? Ja, noen av det, ikke alle, men i praksis ser du det når det blir fratatt pass og ulovlig innvandring i tillegg, en viktig problemstilling, og de har ikke et nettverk, og de har ikke noen mulighet til å komme seg ut av situasjonen. Ja, hvis vi går enda nærmere, det var en historie fra Nord-Sverige for et par år siden, fortell. Ja, for et par år siden i Nord-Sverige så ble det da avslørt både i svensk og norsk media at blåbær som ble plukket der oppe, som ble solgt i ganske mange av våre vanlige leverandører både i Norge og Sverige. Det viste seg at de ble plukket av kinesere som ble flyttet inn med løfte og lovnad om god inn. Kilo, hvis de skulle få minstelønn. Så har jeg bare plukket bær i skogen hjemme, men det høres fryktelig mye ut. Ja, det høres veldig mye ut. Den norske saft- og syltetøyfabrikken Lerum, de opplevde å bli dratt inn i denne saken i 2009. Og Trine Lerum Gjellhaug, hun er administrerende direktør der, hun kan fortelle fra Sogndal at det ikke var spesielt festlig. Altså, denne saken ga oss en tankevekker fra at alle disse her negative forholdene som har vært avdekket, de er jo et klart brudd på det som vi lærer og mener er god etikk og moral. Og vi tar jo sterk avstand fra det. Det var veldig ubehagelig å komme opp i dette her, fordi at vi har jo vårt kvalitetssystem, og arbeidet vårt i det systemet, det er jo bygd opp slik at vi stiller krav til leverandørene våre, på at de skal stadfeste at de har gode system for å evaluere og godkjenne sine leverandører. På denne måten en gang til, hva slags tiltak satte dere i gang? Ja, konkret i den saken så hadde vi jo god dialog med den leverandøren det gjaldt. Vi fikk rapportert hva tiltak de har gjort og hva myndigheten har gjort. Og i tillegg da, så reiste vi på besøk til dem, slik at vi fikk gått igjennom hva våre krav og rutiner er med leverandøren. Dere dro på Sverigetur, rett og slett. Ja, men generelt så setter vi også en ekstra oppfølging på våre leverandører. Men etter kort så vi at vi trenger kanskje litt hjelp til dette arbeidet, og vi trenger kanskje litt mer struktur. Så derfor så besluttet vi da å melde oss inn i Initiativ for etisk handel, for nettopp å få hjelp til dette arbeidet. De har jo stor kompetanse og gode verktøy, og et godt nettverk, som gjør at vi også kan bli bedre. Mm. Det vi også så da, når vi tok beslutningen om å melde oss inn, er at dette arbeidet fremover. Mm. Når jeg går i butikken og skal handle syltetøy, enten det er fra Lerum eller andre bedrifter, så tenker man jo på pris. Er det et vanskelig budskap å formidle for en som skal selge da, syltetøy for eksempel, at kanskje det må være litt dyrere? Så vet vi at det er godt betalt til de som har plukket det. Ja, det synes jeg er litt vanskelig å svare på. Det viktigste for vår del er at vi vet nå selv at vi har sett dette på agendaen, og at vi ønsker å jobbe med dette fremover.
for å bli bedre, sånn som vi jobber på alle andre områder for å bli bedre. Ja, det sa altså Trine Lerum Gjellhaug i Lerum og Per Nitter Bondevik i Initiativ for etisk handel. Det høres jo ut som de har gjort det rett da, i Saftbygda. Ja, jeg tenker at de har gjort mye fornuftig. Det er alltid ubehagelig å tenke å bli avslørt og teken på seng, selv om dette skjedde en del ledd nedleverandørkjeder. Men dette handler om, som Trine Lerum Gjellhaug var inne på, om samarbeid, om dialog, om litt tålmodighet, være reist på besøk. Det med andre store, så da er det viktig å tenke å komme inn i et nettverk der en kan samarbeide, så jeg slipper alle å jobbe parallelt og gjøre samme jobben. Men sett at jeg skal starte en liten klesbutikk i en norsk bygd, Tolga for eksempel, og jeg vil da ikke ha varer laget av slaver i butikken min. Hvordan går jeg fram da? Det enkleste måten å begynne på er å sitte seg ned med en datamaskin, søke litt på nett og lete opp ressurser der det finnes oversikt over land og varegrupper som er spesielt utsatt. US State Department har en god rapport som kommer en gang i året. Jos initiativ for etisk handel, så finnes det ressurser. Så det, jeg tenker det er starten. Mm. Hvilke varegrupper er spesielt utsatt da? Ja, overraskende mange egentlig, men ja, det de har plukket her i forhold til antall land, det her har de slått sammen barnearbeid og tvangsarbeid eller slavearbeid. Bare for å nevne noen, så det varierer. Bomull, sukkerrør, mul. Slaveri, så er jo også tilfellet det at de får ikke litt lønn heller, de får ikke noe lønn i det hele tatt, og de opplever jo også å bli truet med vold, eller de opplever også vold, og de har jo friheten sin berøvet, så det er en krenkelse av grunnleggende menneskerettigheter. Jeg har jo nettopp funnet ut at jeg har 57 slaver som jobber for meg, og det vil jeg ikke ha. Altså, nå går vi ned på det personlige plan. Per-Nitte Bondevik først, hva skal jeg gjøre da? Må betale det godt. Ja. Nei, jeg tenker at det vanlige spørsmålet er som forbruker, hva skal vi gjøre? Alle er forbrukere. Og klart, det finnes noen merkegarantiordninger, typ rettferdig handel, fair trade, rainforest, ut, som jobber tett på enkeltprodukt. Men som sørger for at folk får godt betalt, og ordentlig betalt for det de gjør. Ja, men jeg har litt lyst til å snu litt på spørsmålet, for de fleste Du fjerner det litt fra det helt personlige. Nå, vi er jo i en moderne tid, så to av gjestene her i dag kommer hver sin lesebrett, for ikke å si et merke. Og du da selv, som er så klar over hva dette kan føre til hvis man kjøper feil produkter, det er vel ikke mulig å være moderne menneske i Vesten i dag og unngå helt å ha noen som slave for seg? Nei, jeg tenker det er ganske sannsynlig at det er komponenter i lesebrettet mitt som er produsert på en måte jeg helst ikke vil ha lyst til å vite om. For det er sånn, det tror jeg. Det slik er jo verden. Så da tenker jeg, da er det i noen sammenhenger så er det lett å gjøre produktbevisste forbrukervalg på enkelt produkt, men i voldsomt mange sammenhenger så er det ikke mulig. Altså det hjelper jo gjerne på min samvittighet å vite at denne skjorta jeg har på meg i dag, den ikke er laget. Lena Reif. Takk. Du er seksjonsleder i Kripos. Lerum Syltetøy fikk slaveplukkede bær fra Sverige. Kunne det ha skjedd her også?
Det kan nok hende at det også kan skje på norsk jord. Menneskehandel, som vi kaller det i politiet, er jo en alvorlig kriminalitet som er ganske vanskelig å oppdage av ulike grunner. Og det krever utstrakt nasjonalt og internasjonalt fokus og samarbeid. Så du ringer stadig vekk til folk, kollegene dine i utlandet, du da? Ja, vi har tett samarbeid med andre land, og det er helt avgjørende for å få informasjon og kunnskap om hva som foregår. Ja. Du, nå er det ikke... Det er jo mennesker som er under kontroll og tvang av andre, som ikke har den friheten og de menneskerettighetene som vi har. Så absolutt så kan det sammenlignes og er en form for slaveri. Før du fortsetter, kort spørsmål til deg, Camilla Carstensen. Tror du jeg har sett en slave i Norge? Det kan det tenkes du har. Man vet jo det at en stor andel av prostituerte i Norge er offre for menneskehandel, og sånn som i Oslo sentrum så er jo også prostitusjon forholdsvis åpen, så det kan tenkes at du har sett en slave på gata, men sjansene for å møte en slave, det øker for eksempel dersom man kjøper sex, eller hvis man benytter seg av svart arbeid. Og da er det ikke bare det at man møter, men det må man huske på, og da kan man også bidra. Hvor mener dere at vi finner slavene i Norge? I Norge så har vi sett mest menneskehandel i, som sagt her, i prostitusjonsmiljøene og de seksuelle tjenestene. Men det har vært et økende indikasjoner og anmeldelser i forhold til tvangsarbeid de siste årene. Det kan ha sammenheng med et større fokus på de områdene, at vi har blitt mer bevisst på det. Så det rett og slett har vært der kanskje hele tiden, bare at nå ser vi det bedre? Det kan godt være, men jeg vil jo også tro at den økonomiske situasjonen i Norge, den gode økonomiske situasjonen og mangel på arbeidskraft i en del yrker, gjør det lettere å utnytte mennesker i de områdene der. Altså jo bedre vi har det i Norge i forhold til andre land, jo flere slaver kanskje? Det kan tenkes. Så vi ser jo indikasjoner både i restaurantbransjen, i landbruket. Og så er det saker under etterforskning som gjelder menneskehandel i helsevesenet i Norge. Hvordan jobber dere i Kripos mot slaveri i Norge? Først og fremst så er det politidistriktene selv som har ansvar for å etterforske disse sakene. Det er høyt prioriterte saker fordi det er en alvorlig kriminalitet, kynisk utnyttelse av sårbare mennesker. Kripos har et nasjonalt ansvar. Vi skal følge med på trender og utvikling. Vi skal gi bistand og råd til politidistriktene, og vi skal også delta i internasjonalt samarbeid for å bekjempe dette problemet. Så et nytt spørsmål fra en lytter på Facebook, Claudia Vakim. Hun skriver, ja vel, krenkelse av menneskerettighetene, men hvor for eksempel så har de en mot bomullsproduksjon i Usbekistan.
Og det er en måte hvor man kan undertegne på, og man kan bruke sin påvirkningskraft til å påvirke da produsenter. Og det er ikke nødvendigvis at boykott er en løsning, men at man gjør det man kan for å forbedre forholdene der det er mulig. Mm. Per Nitter Bondevik, initiativ for etisk handel. Virker dette her? Altså, hjelper det? Blir det færre slaver på denne måten? Det kan virke, det utfordrer meg. Jeg har lyst til å nevne et par interessante eksempel på hvordan mer bedrifter kan jobbe. Da. Jeg vet at Coop her i Norge, en av våre stiftere, har det halvtårlige møter med sentrale fagbevegelser for å få tips om ting som blir oppdaget, om fagbevegelsene får tips om de vet om bedrift eller leverandører til Coop, da de har den avtaler for uorganiserte folk som blir hyret inn via bemanningsselskap. Så det er absolutt muligheter, men tenker et nøkkelår her er jo samarbeid, både med leverandører som Lerum nevnte, og i andre tilfeller med fagbevegelse og NGO og kampanjer for å få opp mer informasjon. Slik at du får informasjon inn via andre kanaler. Ja. Du, dette spørsmålet har jeg ikke forberedt dere på, men jeg tar sjansen likevel. Har dere tre møtt hverandre før? Nei. Nei. Derfor tenker jeg at Kripos og Initiativ for etisk handel og antislaveriselskapet, dere har jo ganske felles interesser å bli kvitt etter, Lena Reif. Absolutt, og det krever utstrakt samarbeid både mellom offentlig og privat, og også ulike etater, så det er absolutt en viktig vei å gå. Ja, så kanskje det var en måte å se fremover på nå, Camilla Karstensen i antislaveriselskapet? Jeg vil bare nevne at Per og jeg satt på gangen før vi skulle inn og sa til hverandre at vi må jo ta et møte i etterkant, så det... Vær så god. Vi i antislaveriselskapet tenker jo også det at det er viktig at folk engasjerer seg, at forbrukerne vet mer, og at forbrukerne får mer informasjon, slik at de kan ta bevisste valg. Men også, sånn som vi har sett eksempler på, eller hørt eksempler på her tidligere i dag, så forekommer det også slaveri i Norge. Og det er også at alle holder øynene åpne, og ser om det er noe, om man ser noe mistenkelig. Mm, jeg husker begrepet nabokjæringa, rett og slett. Ja. Mm. Ja, min utfordring går primært til bedrifter, fagbevegelsen, offentlige innkjøpere om å samarbeide nasjonalt og internasjonalt om å få opp mer informasjon og samarbeide om måte å håndtere dette på. Så det handler om fattigdom, det handler om asymmetrisk makt, men det er absolutt mulighet til å få det til. Og hvis det i verste fall skulle bety at vi må betale bitte litt mer for alt vi kjøper, så kan vi tåle det. Mm. Per Nitter Bondevik, Camilla Karstensen og Lena Reif, takk for at dere kom til Ekko. Du har helt sikkert gjort det du også. Når du er i tvil om hva som feiler deg, du googler det. Skriver inn symptomene og vips, artikler, tips, nettsider og andre sykes erfaringer velter mot deg. Velkommen til deg, Anders Orseth. Du er til vanlig nettredaktør i Skanska, men i dag så er du med i Ekko som pasient for å fortelle din erfaring med Dr. Google. For du ble syk, og du gikk i det som du kaller Google-fella. Og bare for å ta det starten litt sånn kjapt, det startet med at du for cirka 2,5 år siden hadde kyssesyken, og så ble du, som ganske vanlig er, slapp og utmattet etterpå. Men så ble du liksom aldri frisk. Det stemmer. Og da begynte du...
Der det stod kyssesyken kan utvikle seg til ME, og da ble jeg jo brakt videre inn i det jeg vil kalle ME-sfæren. Ja, var det mye artikler du fant når du søkte på utmattethet og kyssesyke? Ja, altså det masse alternativbransjen kom veldig høyt opp i søkene, og så var det veldig mye om ME. Og jeg ble etter hvert så ble det ganske tydelig at Google svingte meg inn på det sporet med ME. Ja, hvorfor trodde du på? Tretthetssyndrom, kronisk utmattelsessyndrom og ME, det blir på en måte slått sammen til en og samme ting det, i mange artikler, og dette her kommer høyt opp på Google, og så er det da i de her artiklene så er det mye en diskusjon for og imot om dette her er en fysisk eller en psykisk sykdom, og da er man, altså når man kommer inn i dette her og blir medlem av ME-forum på internett, så blir det etter hvert sånn at man, og så går dette her over lang tid, og man googler jo ikke bare en gang, man søker jo med forskjellige søkeord og i det hele tatt, og man kommer inn på det samme hver gang. Ja, for det var veldig viktig for deg. Som det, når man er syk og ikke finner ut hva det er, så blir det utrolig viktig å prøve å finne svar. Hvor opptatt ble du av det i denne perioden? Nei, altså, ble jeg veldig informasjonstørstig da. Man blir rett og slett for aldri nok, nesten. Får alltid lyst til å vite mer, altså så lenge man er syk, så vil man prøve å finne ut hvorfor man er syk og hvordan man kan bli frisk. Og vi får legge til at du selvfølgelig også gikk til din vanlige lege mens dette pågikk. Hvordan stilte fastlegen seg til det at du trodde stadig mer på at dette måtte være ME som du hadde fått, altså kronisk utmattelse? Nei, altså, den med postviralt tretthetssyndrom, det ble jo stilt på bakgrunn av min sykehistorie. Så det er jo også en problemstilling i dette her, hvilket spor man peiler fastlegen inn på etter at man har vært inne på Google, tenker jeg da. Var det sånn at du ønsket å få legen med på det som du trodde det kunne være, og som Google hadde satt deg på sporet av? Ja, det vil jeg nesten si, altså. At det, nå skal ikke jeg si at det er sånn det har skjedd, men det kan jo ikke utelukke. Mm. Anne Størseth, etter cirka 2 år så viser det seg at du ikke har ME, men en helt annen sykdom. Det skal vi komme tilbake til, men når du tenker på det nå, burde du ha skjønt at det kunne ha vært andre muligheter også når du drev og søkte der ute hos denne som vi kaller Dr. Google i dag? Også nå i ettertid, når man vet fasiten, altså at det var ikke det jeg hadde, så tenker jeg jo det at med Google så burde det ha kommet opp det som jeg til slutt fikk vite var diagnosen da. Ja. Men du, jeg tenkte vi skulle finne litt mer ut om hvordan denne søkemotoren Google virker. Mye er hemmelig, men noe vet ekspertene. Og godt er det kanskje, for det ofte skal det jo ikke mer enn en liten fjert til før de fleste av oss tyr til Google for å finne svar på våre plager. Hør på dette.
senga, løfter beina høyt, prompen kommer, og så sovner hun. Ja, ja, ja. Og så igjen, så må vi opp og gjøre akkurat den samme halvtimen etter. Åh, der, der begynner hun igjen. Ja, ja, ja. Og der, de der luftsmertene, nå må de bare, de må vekk. Men du, jeg tok også, satt der nå i sted, så googlet jeg litt. På dette her. Og så skrev jeg altså luftsmerter og natt og spedbarn. Ja, men ikke, ikke kom her med det internett da. Der er det alltid bare sånne tilfeldige svar. Plutselig så er det brokkoli som er problemet liksom. Ja, ja, men, men også nå gjorde jeg ganske grundig søk her. Altså jeg skrev akkurat hva det gjaldt. Ja vel. Og så fikk jeg, tok jeg de 15, 15 øverste. 15 treff, ja. 15 øverste treffa. Og så leste jeg grundig hva det sa. Alle sier det samme. Dette her er glutenallergi. Det må være det. 15 treff, det kan ikke alle være feil. Vi sender et lignende spørsmål rett videre til professor i informatikk, Gisle Hannemyr. Om så alle de første sidene man får opp på et Google-søk peker i samme retning, øker det sannsynligheten for at informasjonen er riktig? Nei, men du må være klar over hvordan Google jobber. Og Google er jo ikke noe som vet noe om din situasjon eller ditt barn. Google forteller deg egentlig hva verden er veldig opptatt av. Og hvis verden, for eksempel nå er, veldig mange folk i verden er opptatt av glutenallergi, så er det det du får ut av Google når du søker på hva slags symptomer det skal være. Og de forsøker da å sørge for at populære nettsider kommer høyt opp på listen. Fordi Google lever egentlig av annonser, og annonsene de selger best dersom de pakkes inn i populært innhold. Så er spørsmålet, hvordan finner Google ut hva som er mest populært? Og da ser de på flere ting. De ser på lenker, altså at nettsiden har mange inngående lenker. Det tar Google som et tegn på høy popularitet. De ser på søkeord, de ser ikke minst på hvordan søkeordene, hvor søkeordene er plassert i teksten, og de ser også på hva folk er interessert i for tiden, gjennom hva de klikker på når de går gjennom søkeresultatene. Og dermed så betyr det at folk sitter og lager publiseringssystemene sine, og de lager innhold for å få Google til å rangere dem høyt. Ja, sette ord på riktige steder, altså? Sette riktige ord på riktig sted, og sette de riktige ordene på de stedene de vet Google kikker etter ordene. Og hvis alt dette slår til, så kommer du da først opp i treffene. Altså, Google sporer på kontoret. Ja, det var en god metafor. Men altså, folk bruker det som en nyhetskanal, som en kilde til informasjon, på samme måte som man bruker aviser, oppslagsverk, leksika, håndbøker og så videre. Men Google som prosjekt er ingen av delene. Altså, det er hverken en avis, et oppslagsverk, et leksikon eller noe som helst. Det er en greie som er designet for å pakke inn annonser og levere annonser på en plattform som folk liker. Så Google er på jakt etter ikke sannhet, men stor, bred, offentlig appell. Kunne Google gjort noe med dette her? Eller går det bare såpass mye mot næringsinteressene? Altså, Google lever jo av å gjøre folk fornøyde, slik at Google har veldig lite insentiv til egentlig å forbedre sannhetsgehalten i det den forteller. Hvordan synes du dette her henger sammen med det å bruke Google som diagnostiseringsverktøy av egen sykdom? Det er nok ikke noe jeg vil anbefale folk å gjøre.
verden som er programmert til ikke å diagnostere, men å vinne popularitetskonkurranser. Det sa professor i informatikk Gisle Hannemyr til Ekkos reporter Martin Jahr. Og Hannemyr, han var altså ganske så skeptisk til å bruke Google som verktøy for å stille diagnoser. Anders Aarseth, du brukte jo Google mye du da du var langvarig syk, utmattet etter kyssesyken, og så trodde du altså, som vi har hørt i lang tid, i nesten 2 år, at dette måtte være ME, for det var det alt tydet på. Men hva var det som feilte deg egentlig? Nei, altså jeg var rett og slett utmattet, sliten og utmattet etter kyssesyken, og det er jo vanlig det, eller det er ikke uvanlig da, å være det etter kyssesyken. Ja, hvor dårlig var du egentlig, hvis du kan beskrive det? Nei, det gikk jo litt opp og ned, kanskje derfor at det tok litt tid å finne ut av dette her også, fordi at man tenker jo i perioder at ja, nå er på vei til å bli bra igjen, og så kommer det en ny periode der man blir verre. Da ble jeg så dårlig at jeg måtte flytte hjem til mine foreldre, for det ble for tungt å, rett og slett, å dra til og fra jobb. Ja, men så skjer det noe. Det er nemlig en test som blir tatt, og hva er det legen finner ut da som peker en helt annen vei enn du har trodd? Ja, det ble jo tatt en grundig utredning på sykehuset, og da ble det tatt en test som vi ikke hadde tenkt på før, for det var ikke de symptomene som det vanligvis er. Da. Og det er cøliaki. Ja, du tåler ikke gluten, rett og slett. Nei, så jeg har hele tiden stappet i meg mat som har gjort meg syk. Og dette her er jo 100% kurerbart. Det trenger bare å slutte å spise glutenholdig mat, og så blir jeg frisk. Så det var jo et sjokk uten like da jeg fikk vite det. Er egentlig det, vil du si. Vi hørte jo litt Hannemyr fortelle om hvordan Google fungerer her. Ja, nei, det og Google-fella, det må være å bruke Google da, til å google egne symptomer og prøve å finne ut av det selv. Altså bruke det som en andre fastlege eller ja, som en second opinion da, eller hva du skal kalle det. Men ble det en ond sirkel på en måte? Ja, jeg vil si det at det ble det fordi at etter hvert som jeg kom inn i dette her ME-forum og leste mer og mer artikler om ME, så hvis det er sånn som han forskeren her sa da, forklarte, så husker Google altså hva jeg har søkt på før, og så blir det bare enda mer, så får jeg opp det jeg har lest før. Så da blir jeg bare enda mer og mer overbevist om det jeg allerede har lest. Du skulle kanskje ha visst. Ja, altså jeg prøvde jo både på norsk og engelsk og spansk og tysk, og det kom stort sett opp det samme hver gang. Det virker som at ja, enten så blir artiklene oversatt, eller så, nei, jeg vet ikke. Det var stort sett det samme som kom opp. Altså man kommer inn i dette her ME, kronisk utmattelsessyndrom-diskusjon.
Hva tenker du i dag om å bruke Google som en fastlege nummer to? Nei, det, for det første så er det vanskelig å unngå det, synes jeg. Det, Google er veldig lett tilgjengelig, og man har en veldig tørst på informasjon når man er syk. Man vil prøve å finne ut hva det er som, hva det er, som er grunnen til at man er syk, og ikke minst om hvordan man kan bli frisk, og hvor lenge, hvor lang tid det her tar. Så ja, så ja. Da jeg tror det handler om det kunnskapssamfunnet vi lever i. Pasienter er som alle andre mennesker opptatt av kunnskap, og de har tilgang til kunnskap også i mobilen og lesebrett. Vi har tilgang til den hele tiden. Det er det ene, og det andre er at jeg tror forholdet mellom pasient og lege har endret seg over tid. Tidligere så var legen premissleverandør for all kunnskap, mens nå er pasienten med på banen og vil delta inn i likeverdig partnerskap. Men du, jeg og sikkert veldig mange som hører på nå, ja, har opplevd at vi blir rett og slett engstelige når vi leser, eller googler og leser det vi finner. Jeg vet at det er mulig å google på seg dødsangst til og med, frykt for at dette skal gå skikkelig gærent. Og doktor Google, han gjør deg sjelden friskere. Nye kanaler for kunnskap som gir pasienter kvalitetssikrede råd, hvor man er helt ærlig på både den medisinen man får eller den tilstanden man har, hvor pasienten kan innhente informasjon gjerne etter eller før de har vært hos legen. For det tror jeg, det å være helt ærlig på det, det gir et godt tillitsrom. Og det er helt nødvendig for å få compliance, altså at pasienten følger opp det som legen sier. Men egner Google seg til det? Altså Google er jo bare en søkemotor, et sted man kan gå inn og søke på ord. Men det jeg tror man må, det er å lage andre kanaler også, hvor man kan gå inn, hvor man vet at når man går inn der, så får man kvalitetssikret og ærlig informasjon. Ja, hva slags kanal er det? Det kan være for eksempel kanaler som jeg jobber med nå gjennom Helsetanken, hvor det er søkeverktøy som søker i alle databaser som gir kvalitetssikret informasjon, som går rett og slett på forskning. Hva vet vi faktisk, og hva vet vi ikke? For det vi finner på Google, det er jo som Gisle sa her i stad, det er jo veldig tilfeldig. Så det er en jobb vi har foran oss med både å lære opp folk i hva som er kunnskap og hvilken kilde vi kan stole på. Men det er også en jobb å gjøre for oss innenfor helsevesenet å veilede i hvordan innhente kunnskap. For eksempel, hvis jeg har vondt i halsen, så kan pasienten gå inn og søke på vondt i halsen. Da vil du se at jo, det er 98% sannsynlighet for at dette går over av seg selv. Det er ikke farlig. Dersom du har vondt i halsen, begynner å utvikle hoste, får smerter i brystet, da kan det være mer sannsynlighet for at du har en mer alvorlig sykdom, oppsøk lege. Dette er en måte vi kan bruke data på i dag, som er langt mer proaktive.
Det høres veldig kjekt ut, så jeg gleder meg til vi kommer dit. Men Maria Hjerpe, du jo lege selv. Ja. Og vi har alle vært hos legen, og noen har vært hos legen og fått beskjed om nå må du ikke gå hjem og google dette, da, for da blir du veldig redd. Hva synes du om at legene har et sånt forhold til det at de aller fleste av oss bruker nettet aktivt? Personlig synes jeg det problematisk, fordi det hindrer noe av det som viktig for en god helseprosess hos pasientene, nemlig deltakelse og innsikt i den situasjonen de i, altså sin egen helbredelsesprosess. Så får man være ærlig og si noe om hvordan også på feil kunnskap og kommer inn på legekontoret stappfull av meninger om hva som feiler dem. Liker legene det da? Jeg tror det veldig ulikt. Det kan for mange leger oppleves veldig utfordrende. Her kommer det en pasient inn og har googlet noe og funnet fram til noe de mener riktig, mens jeg sitter der som lege med mange års utdannelse og vant til å være den som sitter og bestemmer over hvilken kunnskap som skal gis videre. Så det kan være en utfordring. Den andre utfordringen kan være at pasientene har funnet fram til informasjon som ikke vitenskapelig, ja, noe vi bygger vår kunnskap eller behandling på. Og da det igjen da, å gå inn i disse partnerskapene og bygge tillit og samhandling. For det å avvise pasienten, og det at pasienten ønsker å bidra i egen helseprosess, det synes jeg både underlig og litt dumt hvis man skal komme fram til et resultat. Så legene må bli flinkere eller modigere de også til å ta i bruk moderne kommunikasjon? Google, som vi kaller denne søkemotoren i dag, vil du si at man skal være forsiktig, eller skal vi bare google i vei? Nei, jeg synes at man skal google i vei og søke informasjon der det informasjon. Hvis man opplever at man har noen symptomer eller plager som man ikke finner ut av, så kan man ta med seg det man tenker inn til legen som et innspill. Fordi det fortsatt viktig at det legen som sitter med fagbakgrunnen og fagkunnskapen i utgangspunktet, og så det pasienten som ekspert på seg selv og kan si noe om sine symptomer. Ta med informasjonen inn, diskuter det med legen og gå inn i en dialog. Det her kan også bidra til at legen kanskje begynner å tenke annerledes rundt de symptomene du kommer med, men det kan også være at du ikke har et helhetsbilde, og det viktig å ha med seg inn. Du ikke så redd for Dr. Google? Jeg ikke så redd for Dr. Google, så lenge man kan bruke det fornuftig. Tusen takk for at du kom til Ekko. Denne helgeutgaven av Ekko i Alltid Nyheter slutt. Kontakt oss gjerne på Her NRK Dagsnytt klokka 11. I India seks menn arresterte etter en ny gjengvoldtekt av en 29 år gammel kvinne på en buss, ifølge politiet. Voldtekten skjer om lag en måned etter at en annen kvinne ble gjengvoldteken i India og senere døde av skadene. Bussjåføren og konduktøren skal være blant de arresterte. Den 29 år gamle kvinnen skulle ta bussen til svigerforeldre sine i delstaten Punjab nord i India, da hun skal ha blitt bortført av sju menn og kjørt til et hus i et område utenfor byen Amritsar. De sju mennene skal deretter ha voldtatt kvinnen før de angivelig slapp henne av i nærleiken av svigerforeldre hennes sitt hus.
Der skal kvinner ha fortalt om hendinga til sine to svigersøstre, opplyser politiet. Seks menn er pågripne for ugjerninga, medan politiet jakter på den siste mistenkte. Den nye gjengvoldtekta skjer samstundes som India opplever masse protester over hvordan kvinner ble behandlet i landet, som følge av at en annen kvinne ble voldtatt og kritisk. Gjøringen ble kjørt til sentralarresten og sikta. En kvinne i 20-årene skal være voldtatt av fem menn i Sundbyberg utenfor Stockholm. Mennene overfalt kvinna bakfra i det hun var på vei hjem fra jernbanestasjonen, og de skal deretter ha voldtatt henne. Kvinna er ført til sykehus for undersøkinger, og ifølge politiet har de sikret spor og jobber med å samle inn overvåkingsfilmer. Ingen er foreløpig arrestert i saken. Den tidligere egyptiske presidenten Hosni Mubarak anker livstidsdommen sin. Det har en egyptisk domstol nå samtykket til. Mubarak ble dømt til livstid i fengsel i juni i fjor for medverknad til drap på demonstranter i 2011. Om lag 850 mennesker mistet livet i de dramatiske protestene som førte til at Mubarak ble tvungen til å gå av i februar 2011. Domstolen har nå bestemt at det skal holdes en ny rettssak. Et viktig forskningsobservatorium i Australia står i fare for å bli tatt av de kraftige brannene som herjer i landet. Siding Spring Observatory huser 10 viktige Tusener demonstrerte og ville beskytte de norske asylbarna. Gjør det inntrykk på en mann som statssekretær på Lønset i Justisdepartementet. Norge avkristnes, står det i kommentarfeltene etter en uke med livssynsdebatter. Hva tenker Trond Bakkevik, Knut Arild Hareide og Åse Kleveland om det? Forfatteren André Brink fant slaver i sin egen familie. Var ikke det ganske skammelig? Hanne Ørstavik dro på strippeklubb og fant begjæret. Hva syns søster Anne-Lise fra Lunden Kloster om det? God formiddag og velkommen til Søndagsavisa på NRK P2. Jeg heter Tom Kristiansen. Vi skal også innom utenriksminister Espen Barth Eide. Han er på vei til Aserbajdsjan, hvor han skal møte en mix av olje, gass, menneskerettigheter og geopolitikk. Venstre og Kristelig Folkeparti foreslår en forskrift som gir forrang for barnas beste. Pål T. Lønseth, statssekretær i Justisdepartementet, disse demonstrasjonene over hele landet med egne partifeller, gjør det inntrykk? Du vet, innvandringspolitikk, det har vært, og det vil være fortsatt omstridt spørsmål. Også innenfor mitt eget parti, som de fleste andre partier, så at det er ulike oppfatninger om dette, det er ikke ukjent. Men jeg tror også at de aller fleste vil støtte opp med den linjen vi har, nemlig en konsekvent og fast linje. Og så har vi jo nettopp gjennomgått situasjonen for lengeværende barn i vår stortingsmelding, og sagt at i noen tilfeller så ser jo utlendingsnemnda ut til å ha lagt noe for stor vekt på innvandringsregulerende hensyn på bekostning av barns tilknytning. Men i det store hele så har praksis vært slik den skal være, nemlig også veie inn meget tungtveiende og viktige hensyn som går på innvandringsregulering. For eksempel at familiene har oppgitt ulike identiteter, gjort det vanskelig.
ved årslutt i fjor, så sier utlendingsnemnda at det er fortsatt for tidlig å si hvilken virkning det har hatt. Men, for dette er jo en domstolslignende organ, og det er ulike beslutningstagere. Men leser man det, så ser man også at de bruker stortingsmeldingen som en rettskilde. Og det er mange, opp mot 40% av de som har søkt omgjøring, som faktisk har fått omgjort et nei til et ja. Så det er ikke et, det er ikke et riktig bilde som fremstilles. Du mener at det har endret seg siden meldingen om barn på flukt kom? Ja, altså det er for tidlig å si om det konkret skyldes stortingsmeldingen, men det er viktig for meg å understreke at noen av de som søker omgjøring av sine tidligere nei og avslag, de får altså et ja nå. Det gjorde de for så vidt tidligere også, før stortingsmeldingen. Men en del vil få nei, akkurat slik vi sa når vi la frem stortingsmeldingen. Det som ligger under masse her, Lønseth, det er jo at folk har en slags følelse når man ser disse barneøynene. Vi viljen til å returnere og respektere et avslag, og det har betydning for vår innvandringsregulering, og det har betydning for hvem som kommer til landet. Er det de som trenger beskyttelse, som dominerer det bildet som kommer her, eller er det de som ikke har det behovet? Og hvis at vi endrer på dette, så vil, tror jeg vi vil få flere som ikke har det behovet, og vi må tvinges til å bruke våre ressurser mer på de som ikke har krav på beskyttelse, foran de som da har det kravet. Venstre og Kristelig Folkeparti vil ha en forskrift som sier at barnas beste skal bli prioritert. Mm. Vil de få det? Nei, vi har sagt at vi har en utmerket forskrift i dag som sier altså at barns beste er et viktig grunnleggende hensyn. Og det ligger fast, og det har vi tydeliggjort i stortingsmeldingen. Da sier jeg takk til deg, Pål Lønseth, statssekretær i Justisdepartementet. Og inn i studio kommer Espen Barth Eide, vår utenriksminister, som har flybilletten i baklomma, for han skal til Baku i dag, til Aserbajdsjan, som er rik på gass og olje og fattig. Utenlandsinvesteringer. Du skal kritisere politimetoder og samtidig fremme norsk business. Går dette ihop? Det gjør det absolutt. Og Aserbajdsjan er, som du helt riktig påpeker, et viktig land i seg selv og et viktig land for Norge. Vi er jo begge energistormakter. Vi er begge interessert i hvordan det globale og det europeiske energimarkedet utvikler seg, og det er naturlig å ha politisk kontakt om det. Det er jo slik at Statoil har et stort engasjement i Aserbajdsjan. Det er faktisk det nest største utenlandsengasjementet etter Angola. Og det er også slik at det er interessant å diskutere utenrikspolitiske spørsmål med Aserbajdsjan. De ligger jo strategisk plassert i Kaspia-regionen på vestsiden av det kaspiske hav, nord for Iran, sør for Russland. Og i det området vet vi jo at det foregår en betydelig geopolitisk dragkamp mellom Russland, Kina og europeiske interesser, og vi er en del av det spillet. Og hvor skal gassen gå? Og det interessante er jo at Aserbajdsjan har jo valgt å
prinsippene følges av en, skal vi si, mer vestlig orientering også innenfor dette feltet. Landet har jo sluttet seg til både Europarådet og OSSE, for eksempel. Hans-Wilhelm Steinfeld, vår Moskva-korrespondent. Hva skjer hvis Espen Barth Eide kommer med en løftet pekefinger for å påpeke brudd på menneskerettighetene, mens han samtidig skal, hva skal jeg si, gjøre seg lekker for norsk næringsliv? Det vet Espen Barth Eide veldig godt hva som da skjer. For noen år tilbake så fikk en statssekretær fra Bondevik II-regjeringens utenriksdepartement beskjed via amerikanerne at president Ilmar Aliyev var meget lei belærende pekefingre fra Norge. Men mye har skjedd det siste året i Aserbajdsjan, om jeg får nevne noen poenger. Går man rundt i Baku, som jeg ofte gjør, så ser man et sekulært samfunn. Unge mennesker, kvinner, moderne kledd. Dette er en menneskerettighet som ikke må undervurderes i en tung islamsk region med direkte posisjonen ved landets kanskje mest berømte dissident, Einullah Fatullajev, fokuserer nå på faren for undergraving av det sekulære samfunnet i Aserbajdsjan fra iransk side. Og før Melodi Grand Prix i mai i fjor tok Einullah Fatullajev, som Espen Barth Eide personlig kjenner godt, meg med til en fiskerlandsby på 10.000 innbyggere, en 40 minutter kjøring nord for Baku. Det var et ren propagandareir for iranske krefter. Skulle divene frem i Aserbajdsjan, så vil det bety veldig mye for destabilisering av Sentralasia og Transkaukasus. Barth Eide, det er jo en hel vifte av problemstilling her, men det ligger jo noen slags dilemma her da, med de rollene du skal spille. Det gjør det, men det gjør det jo innebygget i all utenrikspolitikk. Så man kan si at Aserbajdsjan illustrerer mange av de dilemmaene på en god måte. Jeg mener, i likhet med de aller, aller fleste organisasjonene som jobber for menneskerettigheter i Aserbajdsjan, at den nære tydelig bekymring i Aserbajdsjan for innflytelsen fra Iran. Den mener jeg vi skal forstå og ta på alvor, for den er ikke tatt ut av løse luften. Så kan det nok være at den av og til brukes som argument for mer overvåkning og kontroll enn det egentlige er grunnlag for, og det er et tema i samtalene. Det er altså slik at Aserbajdsjan nå ved nyttårstider slapp løs et antall politiske fanger, faktisk alle de gjenstående fangene på Amnesty International sin liste, men ikke alle de som står på Europarådets liste. Og det er en naturlig inngang å si at man gratulerer med det de har gjort. Dette bør de gjøre mer av, slik at det ikke er politiske fanger i Aserbajdsjan, for eksempel. Vil du be om, kreve, ønske, appellere til myndighetene om at de løslater de fanger som Europarådet har ønsket, nå som de skal spille en viss rolle i nettopp Europarådet? Ja, og det er absolutt, og det er definitivt en god inngang, fordi at jeg har jo selv møtt president Aliyev tidligere, både i Baku og andre steder. Og min erfaring er at når man tar opp disse sakene med referanse til de går an. President Aliyev bekrefter jo faktisk overfor oss at han har en langsiktig orientering
mot Europa, mot det vi kan kalle Vesten, men altså er veldig opptatt av å påpeke den krevende situasjonen de er i, med Armenia i vest, med Iran i sør, Russland, Kaukasus, Dagestan i nord, og for eksempel Turkmenistan på den andre siden av Kaspiahavet. Så Aserbajdsjan ligger i en veldig krevende region. Det er en stadig viktigere region for oss alle, fordi veldig mye av verdens energireserver ligger der. Og da må man gå inn i dette og forholde seg til alle disse spørsmålene på en mest mulig helhetlig måte. For å si det på en annen måte, er du der for å trekke Aserbajdsjan mot Vesten med sin nye rørledning, mens Russland trekker og mens Kina trekker? Ja, det kan man på mange måter si, fordi at vårt engasjement, også vårt kommersielle engasjement, altså ikke minst Statoil, men også Aker Solutions andre aktører som er til stede der, vil jo med sitt nærvær bidra til en, skal vi si, en vestorientering. Og det er jo ganske... kommer man til å ha fra Aserbajdsjan og andre deler av det kaspiske området og inn mot Europa. Det interesserer oss som en energistormakt på linje med Aserbajdsjan. Espen Barth Eide, god tur til Baku. Tok Norge farvel med Gud denne uka? Det kan se slik ut på enkelte kommentarfelt, visse aviser og atskillige sosiale medier. Avkristningen går sin gang skritt for skritt, og da Stålsett-utvalget kom med sin innstilling, jublet Human-Etisk Forbund, og det er liksom selveste sjefsbeviset for noen at Gud tar på sitt ansikt selv om han fortsatt står i grunnloven. Trond Bakkevik, du er prost. Du har ledet atskillige stat-kirke-utredninger. Men samfunnet blir vel avkristnet fordi folk mister troen mer enn at et utvalg foreslår å frata kirken vigselsretten? Ja da, det er absolutt det som er spørsmålet. Knut Arild Hareide, leder av Kristelig Folkeparti. Du leder jo et parti som ble til for å passe på at avkristningen ikke skulle skje i dette landet. Og hver gang det har vært noen forandringer, hver gang kirken har mistet det privilegiene og sånn, så har partiet skreket og sett det som sin oppgave. Og når du sier avkristning, du ser avkristning i forbindelse med denne innstillingen med at kirken mister noen nye funksjoner. Men er du sikker på at det er avkristning? Ja, så... Det som Stålsett-utvalget kommer med, på noen av de punktene jeg uenig er, fordi jeg synes det på en måte fører Norge i feil retning. Vi har en kulturtradisjon, vi har bygget på de kristne verdiene i vårt land, og det synes jeg vi skal fortsatt gjøre. Når det gjelder avkristninger, som vi har sett over flere generasjoner i Norge, så er nok ikke det politisk styrt. Det tror jeg har vært endringer i vårt samfunn ved at deltagelsen i menighetene har gått ned. Jeg tror kunnskapen er blitt mindre. Så det er nok ikke et politisk ansvar. Vi ser jo dette også i andre land i Europa. Men hvis du spør nordmenn i dag, så tror jeg det som politiker, så er ikke det på en måte min oppgave. På 70-tallet mente Kristelig Folkeparti at Arbeiderpartiet forsøkte å få kristendommen ut av samfunnet. Men det er annerledes nå. Ja, på noen felt så vil nok vi være kritiske også til det regjeringen har gjort.
Så jeg tar noen eksempel på det da. For eksempel dette med at kristendommens andel i det KRL-faget, som nå er RLE-faget, det har på en måte gått ned. I dag utgjør kristendommen i det faget bare en tredjedel. Jeg mener at det burde vært over 50% utifra vår historie, utifra at den, på en måte, det er en majoritet i det norske samfunnet som henviser seg til den kristne tro, og derfor så mener jeg at kunnskapen om den troa burde vært langt større, og at vi burde hatt en større andel. Jeg synes også når vi får debatter om skolegudstjeneste, så synes jeg det blir en veldig rar debatt. Det var tross alt kirka som startet med skole i vårt samfunn, og at ikke vi på en måte da skal ta vare på den, det jeg vil kalle kulturtradisjonen, med at barn går i kirka, selvfølgelig fri. Etisk forbund, så er det viktigste av alt, det er at vi har en livssynslike stilling. At det ikke er noe livssyn som blir satt, som på en måte er statlig autorisert. At man fortsetter med å gi tros- og livssynssamfunnene gode arbeidsforhold, materielt og på andre måter, men at man, sånn som dette utvalget nå legger opp til, får et livssyn, en livssynsåpen politikk som stiller da alle likt. Det jeg synes er problematisk i den diskusjonen som nå har dukket opp, hvis man skal tro det som står i avisen, det er at når Hareide for eksempel snakker om at fortsetter det som dette her, så vil vi få et verdivakuum i samfunnet. Fordi med det så kan man få følelsen av at det bare er kristendommen som har verdier. Vi representerer alle. Alle har på en eller annen måte verdier til bunn for sitt liv og for sine samfunn. Og det har jo noe av det det har blitt diskusjon om, gjelder jo dette med grunnloven og i hvilken grad man skal ha kristent og humanistisk livssyn som base. Som det nå står. Som det nå står. Og så sier man at hvis man flytter ut det, da får man et verdivakuum. Men det som virkelig er grunnplanken i grunnloven, det er demokratiet, det er rettsstaten og det er menneskerettighetene. Og det er jo til syvende og sist den fellesbasen for oss alle sammen, hva vi enn kaller for et tros- og livssynssamfunn for. Ja. Bakkevik. Jeg er glad for at Åse Kleveland bruker begrepet livssynslikestilling, fordi det gjør at vi etter hvert kan kvitte oss med dette ordet nøytral. For en troende så er det ikke nøytralt. Altså det er ikke sånn at hvis du tar bort Gud, så er det nøytralt. Det er det slett ikke. Og det som handler om grunnloven, jeg synes det mest problematiske i den formuleringen, er at det står vår kristne og humanistiske arv. For da lager vi et vi og de. Mens det kunne stått den kristne og humanistiske arv. Da hadde det vært tydelig at dette er en historisk forbindelse som vi har i Norge, og som vi er stolte av, og som utfoldes, akkurat som du sier, i demokrati, menneskerettigheter og rettsstat. Men at det lille flagget heises om at vi kommer fra et sted, det synes jeg er helt fint. Og så tenker jeg at i forhold til det Knut Arild Hareide sier, at vi må skjelne mellom et verdigrunnlag og en historisk og en kulturell arv og den personlige tro. Den personlige tro kan aldri styres politisk. Og det synes jeg er problematisk med for eksempel at lærere ikke får utdanning i religion. Trosbekjennelsen utenat, så bør de vite hva som står der, og de bør kjenne til noen salmer og noen bibelfortelling, fordi dette finnes i alt, all vår kulturelle arv. Det finnes i sanger, det finnes henspillinger i billedkunst, altså kirken er kanskje det rikeste museum vi har, hvis vi tar kirken over hele landet,
Og det bør vises frem, og det bør kunnes. Og så får man si at tro er noe annet. Har jeg det? Ja, nå sliter vi vel alle litt med fader vår, fordi den kom som vår far òg. men nettopp det poenget som Bakkevik her tar opp, synes jeg er veldig viktig. Som troende, som kristen, så er det utrolig viktig for meg at alle mennesker i Norge skal få lov til å velge å tro, og velge å ikke tro, og de må få lov til å velge eventuelt hva de tror på selv. Men da synes jeg det blir en kortslutning når vi snakker om religionsfrihet for den enkelte, og på en måte si at ikke vi skal ha et verdigrunnlag i vårt samfunn. Og nettopp det at... og der har jo... Men må det være salmer og forkynnelse som skal tres ned over hodet på alle? Altså forkynnelse, det... som ble satt ut i skogen, ble ikke satt lenger ut i skogen. Det førte til et annet syn på ekteskapet, trofasthet i ekteskapet, både og det sosiale arbeidet. Det førte til en del endringer, ja, men, og menneskerettigheter. Ja, men andre verdensdeler som ikke er kjent med kristendommen har jo også en slags rettsvesen. Det stemmer, men nå snakker jeg om det for det norske samfunnet, så det er helt utvilsomt, og også den vestlige sivilisasjonen, så ser vi en utvikling der kristendom og vår sivilisasjon henger sammen. Kleveland, det ligger noen verdier her. Ja, det ligger noen verdier her, men når man begynner å gå så langt tilbake i tiden, så kan man jo alltid løfte frem noe som er positivt. Men man må være litt, hvis jeg satt i din situasjon, vil jeg samtidig være litt var på dette, fordi da kan man begynne å snakke om bispeopprop i 1880 mot parlamentarismen, kirken som var mot stemmeretten, mot abort, mot homofili, mot kvinnelige prester. Altså, her er verden utvikler seg, og jeg er av den mening at en av grunnene til at vi bor i det samfunnet vi gjør i dag, det er at vi også har ...15% som tror uten tvil. Men dette er jo ikke bare et norsk fenomen. Dette ser vi internasjonalt i industrialiserte, utviklede samfunn. At der hvor du får en høyere utdannet befolkning, så vil troen på religioner i stor grad svekkes. Men jeg tror også at dette er noe som... Det er som det ble sagt i starten, det er det bare... de forskjellige troslivssynssamfunnene som eventuelt kan gjøre noe med. Det vi egentlig diskuterer i disse dagene her, det er jo veldig mange praktiske konsekvenser av dette. Det vi snakker om, det er jo skille mellom hvem er det som skal forvalte sivile offentlige tjenester, og hva skal ligge i tros- og livssynssamfunn, og jeg føler at egentlig er det der... Men da vil, Kleveland, da vil jeg gjerne høre hvordan du forestiller deg liksom et slags idealsamfunn her. Er det at torget blir åpent samfunn, og det er der man veldig ofte blander sammen dette med det offentlige rom og den offentlige, og dermed ofte statlige politikken. For en ting er at staten skal være livssynsnøytral etter hva vi mener, mens derimot så skal det være et stort rom og høyt i tak for alle forskjellige livssyn. Bakkevik, høres det fint ut? Ja da, men det er klart at det er med en gang vi går ned på detaljene at det begynner å bli problemer. Og det er, altså det prinsippet jeg er enig i, og som jeg vil være litt stolt av å si, at det var kanskje vår kommisjon som først sa, det var at staten er for alle.
Kirken er for dem som ønsker å høre til. Staten er for alle. Human-Etisk Forbund er for dem som ønsker å høre til. Altså, hvis du går til... To av redaktørene i The Economist skrev nettopp en bok som heter God is Back. Og der begynner de med fortellingen om Kina, hvor kristendom og religiøs tro er... på. Og så har jeg lyst til å si det, at nettopp poenget om at vi må ikke gjøre tro til den private sfære. Vi er nødt til å ha det i det offentlige rom. Og det synes jeg var noe av det flotteste, det viktigste med Stålsett-utvalget. De slo fra veldig tydelig i sitt punkt 8 at ingen som har krav på i det offentlige rom og unngå religiøse, trosmessige uttrykk. Det synes jeg var veldig viktig og prinsipielt bra fra Stålsett-utvalget. Takk til deg, Knut Arild Hareide, også til Åse Kleveland og Trond Bakkevik. Musikk nå. Albumet heter Norwegian Images, men jeg er ikke så sikker. Låta heter Niceland Guguletu. Det er skrevet av Svayambula, som er sørafrikaner, men de fleste musikerne er norske. Afrikansk er det nå, uansett.
at hans egne forfedre selv hadde holdt slaver. Jeg drakk te med André Brink i hans arbeidsværelse nylig. Han bor i Cape Town. Vi snakket om dette skamfulle, og som han nå har skrevet en bok om. Han gravde seg ned i arkiver og avdekket sin families vanære. Men så kom han over en fantastisk historie om slaven Felida som disse Brinkene eide. Det var henne som han nå har skrevet bok om. Men det var ikke lett. It was a strange mixture of feelings which that gave me. On the one hand, I was horrified. On another level, I was very deeply pleased, as if in a profound way, I have really come home. Først nå, sier André Brink. Først nå skjønner jeg det. Jeg hører hjemme her. Jeg ikke en europeisk. Frihet, pussig nok. Gården Sandflitt ligger der fortsatt, 3-4 mil fra vinbyen Stellenbosch. Der bodde Cornelis Brink med sine sønner og slaver, og der sønnen i huset, François, som forelsker seg i slavejenta Felida. Hun blir gravid 4 ganger, 2 av barna lever opp. Sånn er det bare. De er hennes, han ser ikke på dem som sine. Den siste i Brink-kjeden, forfatteren André, gir oss slaveeiernes tanker, men også Felidas, hun og hele hennes univers. Han måtte leve seg helt inn i begges liv. But it made it possible for me really to live inside the total situation from both sides and see myself as part of the master race and part of the victim. That makes the scene, the whole experience, so much more uten å få beskjed om det. For meg ble det så personlig og intimt, og slaveeieren, master, det var jo min mann, sier Brink. Det var ikke enkelt å skrive denne boka, og møte med Felidas tanker og følelser, de må jeg leve med resten av livet, sier han. For vi krenket henne. That is what makes it so terrifying, but also so wonderful. And it makes a sense of responsibility so personal, so immediate, that it wants me, it makes me want to have this feeling of sharing in everything that happens there and that has happened there over the centuries. Like i nærheten av gården ligger det huler som dokumenterer at det har bodd mennesker her i tusener av år. Og Brink må bare gå videre bakover. For det er dette som gjør Felidas historie så forferdelig. Har satt 4 barn på henne, og han hadde lovet å gifte seg med henne. Ja, François Brink var forelsket, men faren hadde videre planer for hans framtid. She was literally taking her life in her hands. She was risking everything that she had and her whole future. And this means that this small act of walking barefoot over the mountain, the 30-40 kilometers from the farm Sandflit, which is now Solms Delta, to the little village of Stellenbosch, where she later complained.
that became a journey like the one that our first astronauts spoke about when he said one small step for a man and one leap for mankind. Hva hun gjorde, det var dimensjoner som Neil Armstrong, den første astronaut. For to århundre siden var det uhørt at slaver skulle settes fri. I det forrige århundre var det uhørt at svarte skulle få stemmerett. Felidas historie er en Nelson Mandela-historie. Everybody always told us in history in South Africa that slavery here has been a relatively benign experience. Nothing as bad as the Caribbean or the southern states in America, etc., etc. That we, our slaves were relatively happy. There was a good relationship between them and their masters. På skolen og siden universitetet lærte jeg, sier André Brink, at slavene ble behandlet pent, ikke slik som i sørstaten i Amerika og på de karibiske øyer. De var lykkelige her og hadde et godt forhold til sin master. Men mine undersøkelser viser noe helt annet. Kvinnene ble voldtatt og voldtatt. De fikk barn. Ida treffer en mann. Han er også slave, men sendt til Cape fra Asia. Han er muslim, en slamse, som de sa. Og han fortalte at profeten ville gi alle frihet. Så han var noe for Felida. I hennes verden blir islam den tro som frigjør menneskene. I think Christianity has the possibility of offering a lot of freedom too. But the problem is that the way in which the slaves in this country experienced it, and in which so many people still experience it all over the place, has turned it into the religion of the masters. The Christian religion in South Africa has almost always, not always, but almost always, sided with the masters. And the slaves were the others. They were the lower class. They were the have-nots. Kristendommen hadde muligheten til å tilby frihet, men slavene opplevde at kristendommen framstod som masters tro og religion. Slavene var de som... microcosmos and the starting point of so many of the great conflicts that mark the whole of the world today. And that means that this small story of two individuals and their love and the breakup of that love reflects something of enormous conflicts and contrasts that still mark so much of the world today. De store konflikter som river oss i dag står mellom den kristne verden og den muslimske verden. Felidas liv er jo et mikrokosmos av dette, sier Brink. Brutt ned til en kjærlighet over alle grenser, enorme grenser, der nede ved gården. Sånn er det å være slave. At alt er bestemt for meg av dem der oppe. Du bare hører etter, gjør det de sier. Du sier ikke nei. Du stiller ikke spørsmål. Du gjør bare det de sier, men langt bak i huet tenker du, snart må det komme en dag.
to write. And it was a matter of intuition, because as far as I could trace, there are no examples available today of the way in which those slaves spoke. A fair deal of research has been done into the spoken language, spoken dialects, spoken forms of speech at the Cape. Det er så lett å gjøre henne dum og tilbakestående når språket er, hva skal jeg si, enkelt. Det var det jeg slet mest med, å bevare hennes verdighet. Men jeg har pløyd meg gjennom tusenvis av dokumentsider, hvor slavenes ord er nedtegnet ord for ord under rettsforhandlingene. I just had to believe that I can grope my way towards Felida's real tone of voice. And to try and find that, to try and approximate that, that was the most important aim I had in writing the book. Eventually, that was also... Å finne hennes stemme, det var det viktigste. Og jeg måtte tro at det var det jeg gjorde til slutt. Og det var den største tilfredsstillelse jeg hørte henne i mitt hode. Så en pussig historie. Den litt pertentlige forfatteren Hanne Ørstavik forlot festen blant de litterære. Så snek hun seg gjennom regntunge bakgater for å dra til et ganske mørkt hus. Dette skriver hun i en artikkel i tidsskriftet Minerva. Hanne Ørstavik ville heller oppsøke begjæret på en strippeklubb enn å feste med litteratureliten. Hun lot seg rive med. Hanne Ørstavik, velkommen i studio. Det gikk ikke bare erotikken her, men også sjokoladene kastet du deg på. Mistet kontrollen, skriver du. Men strengt tatt, trenger jeg å vite alt dette? Ja, det er jo for så vidt et godt spørsmål. Det fine med... på en måte som et, både som stofftilgang, men også som en inngang til det emosjonelle. For jeg mener at bunnen i meg er bunnen i alle. Greit, men det du beskriver, det er at du på en måte mister kontrollen. Altså, du skal ikke lenger ha kontroll over spisingen din. Nå kan du like godt spise sjokolade. Og også med hensyn til begjæret, det skal du heller ikke ha kontroll over, og så mister du kontrollen over det. Hva er det egentlig du vil fortelle? Nei, men jeg skriver ikke om å miste kontrollen, det er ikke det jeg skriver om, men jeg skriver om, og det handler om å få kontakt med begjæret, og det er noe annet enn å miste kontrollen. Det er to helt forskjellige ting. Det jeg skriver om er en bevegelse fra å ha vært i en tilstand av å være overkontrollert i en så stor grad at jeg ikke har hatt tilgang til mine egne impulser, hverken lyst på mat eller seksuell lyst, ikke sant? At alt som på en måte har vært kroppslige impulser har vært helt fortrengt. Og da er det veldig mange livsaspekt som jeg bare ikke har kommet i kontakt med. Så jeg har jo på sett og vis følt meg sånn utestengt fra livet, fordi jeg ikke har hatt kontakt med disse tingene i min egen kropp. Annelise, søster Annelise, du er priorinne på Lunden kloster. Ja. Og jeg har invitert deg for å snakke med Hanne Ørstavik om begjæret. Mm-hmm. For begjæret,
søster Annelise, det er listet blant de 7 dødssynder. Det er det. Ære på ville veier. Ja, og det er en av de hovedsyndene, som vi kaller det. Det betyr at det kan føre til andre synder, flere synder. At det kan føre til brudd med Gud, brudd med andre mennesker. En slags addiction, avhengighet av de seksuelle impulsene, eller ja, nær sagt hormonelt betingede impulsene, som man ikke har kontroll over. Og jeg har lyst til å fremheve at motsatsen til begjæret i klosterlivet er jo kyskhet. Det gjelder jo også for ekteskap, det gjelder for menneskelige relasjoner i det hele tatt. Og det å slippe løs sine behov er én ting, men å få grep på det igjen, og det har du helt sikkert gjort, ellers hadde du ikke skrevet om det. Men du sitter og smiler, betyr det at begjæret ikke nødvendigvis... dette begjæret til, og ikke bare skjei ut. Hvis jeg kan si det sånn. Var det en nyttig forelesning, Ørstavik? Jeg er helt enig. Noe av det Foucault skriver om i seksualitetens historie, om at seksualiteten i det moderne samfunn, så er på en måte ikke seksualiteten. Vi snakker ikke om det, fordi det på en måte er... det er ikke på en måte en bortgjemt skygge, men vi tvinges til å snakke om det hele tiden, fordi det på en måte er instituert som selve hemmeligheten. Og det er nettopp på en måte det den gåtefulle som jeg syns er noe veldig sånn interessant ved det. Nei, nå må du bare gi meg en ny inngang. Hva er det gåtefulle ved seksualiteten, da? Det står jo om den på første siden i avisen hver dag. Ja, men det er nettopp det som er gåtefullt. Vi tvinges til å snakke om det hele tiden, men vi kommer ikke åt, ikke sant? Vi får ikke tak i det. Hva er det for noe? Og det er nettopp intimitet. Og jeg tror at veldig mange lengter etter det. Og så tror jeg at det av veldig mange forskjellige grunner er blitt veldig, veldig, veldig vanskelig å forkrøple for veldig mange. Og det kjennes farlig, fordi det er farlig å være naken i et møte. Det er farlig å være naken i forhold til seg selv. Det er farlig. Og hva gjør vi med det? Og så er på en måte kroppen så bedragerisk, for vi kan på en måte tro at det å gå på strippeklubb kan fylle et begjær som egentlig er et helt annet begjær, ikke sant? Var det ålreit på den strippeklubben? Jeg vet jo at det der er en totalt kommersiell og umenneskelig business. Det var interessant. Det var jo også derfor jeg gikk dit. Jeg gikk dit fordi det var det mest utfordrende også jeg kunne gjøre den kvelden. Jeg ble ikke kåt av det. Noe i meg ble jo veldig redd også. Det høres ut som du prøver å intellektualisere det sånn at det blir ufarlig. Ja, det er en god innvending. Kom igjen, sier jeg bare, for det er viktig for meg. For det er ikke ufarlig. Og det er nettopp derfor hvor pornoindustrien og den seksuelle industrien i verden er jo gigantisk, vanvittig, og den ødelegger millioner av mennesker hvert eneste år. Og hva er liksom, det er ikke ufarlig, det er ikke ufarlig på det nivået, og det er heller ikke ufarlig i det nære møtet mellom to som elsker hverandre. Så det er jo overhodet ikke ufarlig. Søster Annelise, syns du Ørstavik skal fortsette å gå på strippeklubb? Nei, jeg syns ikke det. Jeg tror også at det ligger noe som kan føre til en slags kriminalisering
av disse dype kreftene som vi mister kontroll over hvis vi slipper dem løs i hvilken som helst sammenheng. Og det kan bli en avhengighetsfaktor i livet som fjerner en fra de åndelige verdiene. Og selvfølgelig som nonne så kan jeg ikke la være å nevne at Den hellige ånd spiller en rolle i vårt liv, og at den ånds fedrene snakker om. Det er fantastisk, for det er en jobb. Og det er en utfordring, og det er en vekstprosess. Og det fører oss mot et mål, og jeg tror at egentlig er vi altfor sexfokusert i vårt samfunn. Det er lenge siden jeg har hørt ordet dyd nevnt i dette studioet, Slavik. Dyd betyr jo en kraft, da. Men jeg er helt enig med søsteren Lise at vi er alt for sexfokusert i vårt samfunn, og jeg tenker at det er nettopp det FK også snakker om, på en måte at vi snakker om det hele tiden, men vi får ikke tak i det. Vi får ikke tak i hva det egentlig er, og jeg tror det også er fordi det er så veldig sammensatt, og det er et felt vi bruker til å gjøre så mange andre ting på en gang. Og jeg tror også det er et felt hvor vi på en måte går med våre innerste lengsler. De lengslene som man også kan gå til Gud med, eller ja, gå i kloster med. Liksom, dette, som, det er det du også snakker om når du snakker om å styre, eller, ja, eller målrette begjær, ikke sant? Spillerom søndag. Musikalen Les Misérables har spilt kontinuerlig i snart 30 år. Nå kommer den på kino og er allerede Oscar-favoritt. Spillerom søndag. I dag klokka 14 i NRK P2. Mwah. Svenskene tar imot langt flere asylsøkere enn det Norge gjør. Likevel er det vi som frykter at kulturen vår er truet. Radio Migrapolis ser på den norske kulturdebatten med svenske øyne søndag klokka 13. Det er kanskje mulig nå i ettertid å se den lille familien vår som fordømt. Som om den ventet på å dras ned mellom de frådende bølgene. Linken mellom dette og oljebyen Stavanger kan du høre i Radiofront rett etter Dagsnytt nå. I kveld byr vi på konsert her i P2. Søndagskonserten i kveld, blant annet med Tod und Verklärung av Richard Strauss, 1930. Her er NRK Dagsnytt klokka 12. Et vittne vil forklare seg på nytt i ankesaken etter drapet på Einar Oppsal på Bislett i Oslo sommeren 2011. 30 år gamle Nopadol Vantapirom ble i Oslo tingrett i fjor dømt til 18 års fengsel for drapet.
departementet Pål T. Lønnseth. I går demonstrerte folk over hele landet mot at asylbarna i Norge skal sendes ut av landet. Lønnseth sier at praksisen omstridd, men nødsynt. Den politikken også blant noen i Arbeiderpartiet en omstridt politikk. Men jeg mener den helt riktig og helt nødvendig, fordi det bare slik vi kan sørge for å bruke våre ressurser på de som trenger det aller mest. Vi har i stortingsmeldingen sagt at den praksis som har vært, der er det i noen tilfeller, slik at vi mener utlendingsnemnda har lagt litt for stor vekt på innvandringsregulerende forhold, det på bekostning av barns tilknytning. Men vi har også sagt at i mange tilfeller så har UNEs praksis vært helt riktig. Den vestafrikanske samarbeidsorganisasjonen ECOWAS har i dag hastemøte om Mali. Maliske regjeringsstyrker har kjører en offensiv mot islamistiske opprørere som har kontrollert det nordlige Mali i av et tog. Kvinnen er ført til sykehus for undersøkinger, og ifølge politiet har de sikret spor og jobber med å samle inn overvåkingsfilmer. Titusenvis av franskmenn samlet seg i Paris i dag for å demonstrere mot at homofile får lov til å gifte seg og adoptere barn. Demonstrantene får sterk støtte fra katolske ledere, og målet å stanse regjeringen sitt lovforslag som etter planen trer i kraft i juni. President François Hollande lovet under valgkampen at han ville gi homofile disse rettene, og lovforslaget har et så stort flertall i nasjonalforsamlingen at det kommer til å bli vedteket. Det var NRK Dagsnytt i studio Susanne Myklebust Eggset. NRK P2. Hva skal barnet hete? Nå kommer en av kvinnene med. Få se på dette, for nå har de brakt dette spektaklet inn i plantasjen igjen. Ja, det blir mer om bananer og deres verste fiende her i Ekoviten nå snart. Men først, tror vi skandinaver på jomfruelig land eller urgammel grunn? Er det isen som har formet vidder, fjord og fjell i Norge, eller har isen bare blankpusset landskapet? Hvis du tror det et enkelt svar på det spørsmålet, må du tro om igjen. Du får nå et utdrag av vitenskapssakene som sendt i Ekko i uka som gikk. Jeg heter Jan Erlend Leine. Ja, når ble det norske landskapet til? For hundrevis av millioner år siden, eller i løpet av de siste skarve millioner årene? Dette altså spørsmål som engasjerer når norske geologer møtes. Diskutere er i hvilken rolle har isen spilt, og hvor viktig er denne rollen? Har isen har den formet landskapet helt selv, eller har isen kun spilt en mindre rolle og finpusset et mye eldre landskap? Og dette et spørsmål som engasjerer oss, for det at alle har et forhold til våre fjorder, fjell og vidder, og det engasjerer mange langt utenfor våre egne kretser. Og så holdt jeg på å si, jeg vet at du ikke kan komme med et entydig svar, fordi debatten går høyt, men hvis vi begynner på, holdt jeg på å si, i begynnelsen, det veldig lenge siden, hva i landskapet er det som tyder på at det kan være rester av
urgammelt landskap, virkelig urgammelt. Ja, altså hvis vi tar først berggrunnen, så jo Norges berggrunn veldig, veldig gammel. Så selve fjellet veldig gammelt. For eksempel så hadde vi en stor fjellkjedefoldning for 400 millioner år siden der. Du kan si det enkelt at Norge kolliderte med Grønland, og en veldig fjellkjede ble dannet. Og gjorde det på den tiden. Og vi finner spor igjen av den i dag. Sant? Så berggrunnen i seg selv veldig gammel. Men så det da overflaten. Sant? Altså, hvor gammelt dette landskapet som vi ser på? Og man kan på en måte sammenligne det litt med hvis du ser litt på det som en ost, for eksempel. Da. Ja. Hvis du setter vekk en brunost i en kjeller i, for eksempel, for 400 år siden, og så driver du og skraper litt av den brunosten nærmest hver dag frem til i dag, og så sitter du her med en liten tynn del av den brunosten, så den brunosten vil jo da være veldig gammel, mens den overflaten, den vil jo være veldig ung, sant? For den gjorde du siste jobben med kanskje i går. Nettopp. Så spørsmålet da på en måte hvor gammelt dette landskapet? Og det jo da det som jeg prøvde å forklare nå, det jo da denne ene modellen der man har hatt der alt veldig ungt, og der isbreene på en måte har gjort denne jobben, og vi vet jo det at istiden på en måte har vært en veldig viktig del i formen av det norske landskapet. Men så har vi også andre teorier da, som veldig interessante. Ja, de teoriene, fordi nå var det denne, ja, alt jo relativt når det gjelder geologi da, men altså veldig ungt, noen millioner år gammel, at osten ble skrapet nesten til bunns da, ja. Men den da, når den visste ikke var det som skjedde, hva kan ha skjedd da? Nei, da kan man tenke seg at da ble osten skrapt ned mye fortere, ned til et veldig tynt nivå, allerede kanskje for 200 millioner år siden, eller 100 millioner år siden, det strides man altså, strides til her det også om, men altså i alle fall for lenge siden, og at denne brunosten da, på en måte, den tynne lille flisen som var igjen av brunosten, senere fikk seg et lite push opp igjen, og så kan man si da, så kom det noen isbreer på denne brunosten og lagde noen furer i dette landskapet, og da sitter man igjen på en måte med en del bruddstykker av dette gamle landskapet på denne brunosten, som nå da 100 år gammelt, eller 200 år gammelt, og så disse nye furene som du kanskje laget i går. Så det spørsmålet på en måte, når vi drar ut og ser på det norske landskapet, hvor gammelt landskapet? Vi vet at deler av landskapet veldig ungt, sant, og formet av de siste istidene, sant, som har oppstrått de siste par millioner av år, som i geologisk forstand veldig ungt. Mens mange av disse flate lav reliefflatene som vi ser rundt omkring i landskapet vårt, som for eksempel Hardangervidden, kan da være mye, mye eldre. Du, jeg, som så utrolig mange nordmenn før meg, og samtidig med meg, jeg gikk Besseggen i tidlig høst. Ja. Fantastisk, jeg vet ikke om du har gått der. Nei, ikke selv. Nei, men da tenkte jeg på dette landskapet. Det er jo ganske voldsomt. Ja. Men så blir det veldig flatt etter hvert når du skal mot toppen. Det alltid mye lengre, vet du, enn det der. Hadde du gått der som geolog, så hadde du helt sikkert tenkt at ja, her går jeg på. Og det kalles den paleiske flaten. Disse bruddstykkene av den potensielt veldig gamle landskapet som vi ser. Mm. Noen sier jo, du nevnte Hardangervidda. Jeg hørte noen si at det er fantastisk å gå der, men det blir jo litt ensformig da. Ja. men mens du sier da at jo, men det er fordi den er fra den, var det den paleiske tid? Ja, altså fra den, det kalles den paleiske flaten, og hvor gammel denne flaten er, det strides også de lærde om da. Men at dette da er en mye eldre flate, er det da mange som mener. Og som at den representerer bruddstykker, eller en rest av et landskap som egentlig mye eldre enn det vi har i dag. Og der fjordene og dalene egentlig bare skjert ned i dette gamle landskapet.
Så, men en ting som litt spennende det at hvis vi går litt tilbake i tid, så jobbet vi på en helt annen måte som geologer. Altså du har, da hadde vi disse, mer sånn, så folk sikkert tenker når de hører ordet geolog, så tenker de sikkert mann med grått skjegg og anorak og lupe og notatbok som løper rundt i fjellet, sant? Mens nå de siste tiårene så har det blitt mye mer vanlig, og man innser i langt større grad at det er en stor sammenheng mellom det vi ser på sokkelen av geologi under havbunnen, og det vi ser på land. Så har vi begynt å pusle sammen disse puslespillbrikkene, så det gir oss nye svar. Ja. Betyr det at fordi dere samarbeider, så har dere blitt, fått mye større kunnskap da? Ja, det gjør det. Sant? Så når vi pusler sammen disse puslespillbitene, da gir det oss ny kunnskap, og det genererer nye innspill i denne debatten rundt landskapets alder og dannelse. Ja, altså du sitter snart og tripper nå, for du skal ned og innlede du på konferansen til geologene, men da må jeg holde deg litt til, ja. Fordi den da striden om når det skandinaviske landskapet ble formet. Det er vel kanskje mer enn bare at dere liker å ha en god debatt og krangel. Det har vel kanskje noe viktighet i seg også? Det har det, og det er jo det som du sier, det er en aspekt med at det er en veldig stor interesse rundt det, sant? Folk, når folk prater med oss som er geologer, så er jo ofte det de lurer på, hvordan ble det til, og hvordan ble det til, sånn som du sier med, du går rundt og ser når du er på Besseggen og sånne ting. Til disse sandene som nå ligger langt under havets bunn. Og det kan hjelpe oss å forstå hvor stor er utbredelsen av disse reservoarene, og hvor kan vi mest sannsynlig finne de, og slike ting. Betyr det også at det er stadig flere geologer å finne i norsk næringsliv? Absolutt, absolutt. Det er enorme søkertall til geofagstudiet på universitetet, og det er et ramaskrik fra næringslivet for mer kunnskap i realfag og geofagene spesifikt. Så det øker på. Ja. Men du nevnte oljen, er det det viktigste området? Eller? Altså oljen er jo på en måte den viktigste næringen rent økonomisk som geofagene står bak, men det er jo masse andre ting også. Altså georessurser på land, mineralressurser, råstoffer og mange andre ting som er svært spennende og veldig viktig for oss som samfunn. Mm-hmm. Du, før du går, jeg må tilbake til osten. Mm-hmm. Jeg så for meg en geitost når du snakker om å skrape litt av den. Jeg har aldri vært på Gallhøpiggen. Har du vært der? Ja, der har jeg vært. Der har du vært, ja. Er det slik at så vil landskapet bare bli flatere og mer nedslitt. Men det er snakk om noen millimeter i året, er det ikke det? Jo da, det er ikke mye. Nei, for jeg prøvde sånn hoderast og regnet, la oss si at det er 10 millimeter i året på Gallhøpiggen som forsvinner. Mm. Så arrester meg gjerne nå, men jeg tror det tar 2,5 millioner år før vi har mistet fjellet vårt helt. Høres det riktig? Ja, det kan sikkert stemme, men nå har vi også andre effekter i Norge, da, i at vi har hatt istider, når vi fjernet all den isen, så begynte Norge også å flyte opp igjen, for det at akkurat som du har en flåte lastet med murstein, og fjerner du alle disse mursteinene, så flyter det litt opp igjen også. Så vi har ulike effekter. Ja. Ja. Men vi lever neppe når dette skjer. Men kommer Norge da, hvis ikke det skjer store endringer i disse platene, kommer Norge til å bli paddeflatt? Ja, så nå ligger jo Norge til sånn at vi ikke ligger på en plategrense der vi kolliderer med et annet kontinent. Så sånn sett så er vi et land som eroderes vekk. Og gitt tid og vær og vind og krefter, så vil
Det vanskelig å sette sammen hele dette puslespillet, men vi får se hvor veien går videre. Kanskje får vi svaret mens vi... kanskje får vi svaret. Ja. Vi får se. Ja, stalltips. Ja. Stattis. Jeg sier at det et gammelt landskap. Ja, det var godt sagt av en geolog. Du skal takk. Du altså geolog ved Universitetet I Bergen, Atle Rotevatn. Og nå, til din tjeneste, står det en drosje og venter på deg, for du skal ned på konferansen og lede neste sesjon faktisk om noen få minutter. Det stemmer. Tusen takk. Bananpalmen en av verdens viktigste matplanter. I Afrika, sør for Sahara, faktisk nest viktigst etter kassava. Vi skal til Bør, og vannet siger ned og gjør at området nedenfor frodig og grønt og åpenbart et område som egner seg godt for jordbruk. Vi har stoppet ved en bananplantasje. På bakken ligger tørkede bananblader, og der henger det en klase med små grønne bananer, og så har de satt frem en her med stoler, for her det det såkalte bananprosjektet, der Universitetet for Miljø- og Biovitenskap på Ås med og hjelper til. Skal jeg der, ja? Ok. Kommer jeg I skade for å sette meg på den benken som reservert for kvinnene? Det enkle ting man ikke tenker. Kar med gul skyggelue som på en måte leder prosjektet lokalt, har jeg vel fått følelsen av. Yes, thank you. Where are we going now? We are going now to see the demonstration on how do they control the banana weevil. Banansnutebille in Norwegian, is it? The beetle which are very destructive to bananas. Banansnutebillen bananpalmens verste fiende, forteller Jacinta Nsugela, forsker ved Tsukuine Landbruksuniversitet I Morogoro. Det 11-12 millimeter lange insektet